Gunvor Lennes, ekspert på panikk, angst, OCD, spesielt OCD kanskje? Ja, det favoritt. Det favoritt. Lidelsen. Det favoritt, lidelsen din. Ja. Og så har du en sånn, også en, ja, kan du si, hva mer kan vi si om deg sånn faglig sett? Du ekstremt engasjert, og du jobber mye. Mhm. Og du i angstspektret, som din spesialitet. Ja. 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 Jeg jobber mye med folk som redde for forskjellige ting, som virkelig ja. Har liv som virkelig bremses av fobier og angster. Og, mm. Så da akkurat avslutter jeg gruppe for pasienter som har panikkangst. Mm. Hva de redde for noe? Jo, de er redde for angstsymptomer i kroppen sin. De har en symptomfobi. Ja. Så de er redde når de kjenner hjertebank, for eksempel. Når de kjenner ja. Pustebesvær, eller de kjenner ja. Svimmelhet, som sånn vanlig å kjenne på når man blir redd. Ja. Det har sikkert du jo kjent. Hvis du blir redd, så får du hjertebank. Ja, og når du blir sint. Ja. Men du har det sikkert ikke sånn som de som har vært i behandling denne uka, at når de får hjertebank så blir de kjemperedd. Nei. Og så tenker de liksom, herregud, det må jo være noe galt med hjertet mitt. Ja, jeg tror tendensen min til motangrep snarere enn til å legge seg ned for å... Ja, ikke sant? Men skal man alltid velge om man skal bli leis eller sint, kan man ikke nesten? Nei. Det føler jeg. Så kan en absolutt ikke velge om man blir leise. Nei, men man kan være i situasjonen hvor man føler at man kan bli veldig leise, eller man kan bli sint og gå til motangrep, så man nesten kan... At jeg står og vipper litt for det noen ganger. Ja, jeg tenker mer sånn at den følelsen en får i situasjonen, den får en. Ja. Jeg kan ikke stå opp en morgen, eller jeg kunne ønske at jeg kunne det, stå opp på morgenen og tenke, i dag, Gunvor. Ja. I dag skal, liksom, i dag skal vi ikke bli redd. Nei. Nei, det kanskje vanskelig. Og jeg kunne stå opp på morgenen og tenke, i dag, Gunvor, i dag må du ikke bli sint. Og du er så sint i går, mm. i dag må du ikke bli sint. Nei. Jeg kan ikke det. Jeg kan ikke vite hva som kommer. Dalai Lama kan kanskje. Nei, jeg tror ikke det. Tror ikke. Nei, men han kan sikkert kontrollere hva han gjør med sinnet sitt for noe. Ja. Og det en stor forskjell. Ja, men han mener jo at den følelsen kan på en måte utrangeres helt for å bare meditere nok på medfølelse. For så lenge du kjenner mest ja. Medfølelse, så er det ikke plass til meditasjonen sin. Ja, ja. Kan det sikkert være noe i det. Ja. Men de fleste av oss har jo et stykke der til da. Ja, ja. Vi må leve noen dager med sinnet. Vi må sitte i 20 år og stirre i en vegg, må ja. Det, og så meditere. Så i mellomtida da, ja, ja. Så prøver jeg litt sånn Gunvor-metoden. Ja. Som ikke er sikkert veldig lik til Lama-metoden, men Gunvor-metoden ja. Handler jo om at ok, så blir jeg sint. Mm. Og det kan jeg faktisk ikke styre, at jeg kjenner på sinnet. Nei. Hvis noen sier noe krenkende til meg, eller hvis det blir beskyldt for noe, det er min sånn absolutt versting. Ja. Hvis noen beskylder meg for et eller annet, mm. som jeg føler liksom, det er i hvert fall ikke sant, liksom. Det har jeg ja. I hvert fall ikke gjort. Så men hvilken mental styrke da er å putte inn så mye innsikt, språk og reguleringsevne mellom denne impulsen og handlingen din, så at du på et eller annet nivå klarer å koble inn prefrontal cortex og regulere følelsen ut i ja, denne situasjonen? Ja, så da, for å si det med mine ord da, ja. Vil jo da være å gjenkjenne. Ja, gjenkjenne følelsen. Gjenkjenne, oi, ja. Nå blir jeg sint. Mm. Og så det som heter på godt norsk å telle til 10, 20, 30, mm. altså ja. Jeg pleier kanskje for å trekke 50, siden mm. jeg trenger litt tid på å kjølne meg da. Mm. Sånn at hvis jeg kjenner på sinnet, og hvis jeg klarer da å liksom, hvis jeg tenker at nå er det viktig at jeg faktisk ikke buser ut med noe, mm. altså nå må du tenke det om. Ja. For da, ikke sant, for jeg kan bli nok så direkte, komme med et eller annet impulsivt utbrud mm. som ikke fungerer så godt kommunikativt. Nei. Sånn at hvis jeg kan, er det ikke i alle sammenhenger, men i noen sammenhenger så vil det da være en stor fordel om jeg kan klare å holde det sinnet litt inni meg og faktisk tenke litt over hva skal jeg gjøre nå. Ja. Skal jeg si noe nå? Skal jeg protestere litt nå? Skal jeg si tydelig skal jeg være nå? Og høy stemme, altså hvordan skal jeg reagere her? Mm. Og da kan det jo være at jeg for eksempel kommer frem til at ja, nei, jeg er ordentlig uenig, ordentlig irritert og litt forbannet her, men ok. Mm. Sannsynligvis så kommer det ikke noe særlig godt ut av at jeg sier noe da. Nei, ja. Det kommer ingenting godt ut av det, så da bare holder jeg kjeft. Ja, og det er en form for mental styrke at du klarer å gjenkjenne følelsen, men heller ikke utagere den. Ja, jeg tenker det. Ja.
Men det er jo vanskelig da. Ja, absolutt. Jo sintere blir, jo vanskeligere er det, jo mer krenker jeg føler meg, jo mer for det, så å si, du skal, det skal du faen meg bare drite i. Altså. Men du har tenkt det godt om før du skrev den kronikken i avisa, for, ja. For den var jo balansert og sindig. Ja, og det er et godt poeng det, Sondre, fordi at når jeg las den forsida der. Ja, ja. For det jeg ville snakke om, det, ja. I dag var ME utmattelsessyndrom, ja. For det har du også engasjert deg, selv om det ikke ditt hovedfelt, så har du, du ganske godt inn i det for tiden, og du hadde skrevet en kronikk i sommer. Ja. Og så kan du si, nei, ME ikke mitt hovedfelt, men det som jeg ser da, og mener at jeg ser, det er jo at en del av de som blir liggende så veldig, veldig, veldig syke, med et elendig funksjonsnivå. For det er jo en forferdelig lidelse vi snakker om. De har gjerne også en angstlidelse. Ja. Jeg har møtt noen av de. Ja. Jeg har møtt noen utmattere som egentlig har vært livredde. Ja. Rett og slett. Men så er det bare det at det får ikke et sånt fokus. Nei. For de vil jo ikke, de som har fått ME-diagnose, de vil jo på en måte ikke ha noe med psykiatrien å gjøre. Nei, hva vil du si ME er sånn helt utgangspunktet? Altså, det vil jeg si er veldig mye forskjellig. Ja. ME tenker jeg er, eller kan vi, kanskje det er lettere at vi snakker om utmattelse. Kronisk utmattelsessyndrom, er det ikke det? Ja. Det tror jeg er noe veldig heterogent. Ja, men et poeng der, som jeg leste i en av de artiklene du ga meg, så var det hvert fall en studie hadde vist at 46% av de hadde også en tilleggspsykiatrisk diagnose. Ja, de hadde, den studien de har gjort i Bergen av over 300 pasienter, det, og de var jo utmattet, de hadde kronisk utmattelse. Ja. De hadde ikke nødvendigvis fått ME-diagnosen, men de hadde en kronisk utmattelsestilstand som hadde brakt de i, til denne undersøkelsen da, og denne studien. Når de ble ordentlig utredet, også psykiatrisk, ikke bare med MR og blodprøver og nevrologisk, for det ble de også. Ja. Men de ble også utredet ordentlig psykiatrisk eller psykologisk da, med ordentlige sånne intervjuer og grundige tester. Så fant de altså ut da, disse forskerne, at 46% av de hadde en angstdiagnose eller en depresjonsdiagnose. Ja. Eller det vi kaller for en somatiseringsdiagnose. Ja, nettopp. Men der får du den høna-egge-problematikken som hele tiden er her. Altså at hvis du skal ligge inne på et mørkt rom ganske lenge, så blir du vel deprimert. Du er nesten, det er vanskelig ikke å bli deprimert inne på et mørkt rom. Så om de da, og så om depresjonen er en slags følgetilstand av utmattelsen, eller om depresjonen fører til utmattelsen, er også den vanskelige. Ja, det er vanskelig. Og det er ikke som de krangler, den klassiske kranglingen mellom somatikk og eller psykosoma, egentlig. Ja. Ja. Absolutt. Og så er det noen krefter, og medisinpsykiatri har alltid hatt disse kreftene mot å trekke det til noe biologisk, for det gjør... Jeg opplever ofte at det er ganske kompliserte problemer gjøres ganske enkelt for å forklare det somatisk, og at man går glipp av i hvert fall 75% av problemforståelsen når du lokaliserer det til kun somatikk. Jeg tenker det er sosiale faktorer, det er psykologiske faktorer, og det er kanskje samfunnsmessige faktorer også. Absolutt. Så at du lever i et samfunn som påvirker hvem du er, du har et operativsystem inni hodet som forteller deg hvem du er, og hvordan du skal tenke om deg selv. Og du har også venner som speiler deg på en eller annen måte, eller du er jo ikke mennesket vakuum heller, så alle disse faktorene vil være medvirkende til nesten hver sykdomstilstand. Absolutt. Så har vi jo altså kulturen vår, ikke sant? Ikke minst denne kulturen som tar vare på den selvkulturen som jeg pleier å holde den på. Ja. Litt med å være forsiktig. Ja, Altså det er jo liksom virkelig budskap i Norge. At du må kjenne etter, du må ta vare på deg selv, du må ikke trekke strikken for langt, du må lære deg å sette grenser. Det er liksom på en måte mantra i kulturen vår. Ja. Det kjenner du jo igjen. Ja, det kjenner jeg igjen, og så har jeg også vært opptatt av Jordan Peterson, som er denne motstemmen til det da. På sånn, han blir sånn en slags streng farsfigur for hele verden, hvor han sier... stand up straight with the shoulders back, altså rett opp i ryggen. Så han har en litt sånn utgangspunktet er livet er fullt av faenskap og livet er fullt av lidelse, og det som gir livet sitt innhold og mening og drivkraft er at vi tåler lidelsen, står i den, lever forbi den, altså at dette må vi akseptere, vi må ikke tro
at livet skal gå på skinner eller forvente det og tenke at all motstand et tegn på sykdom. Nei, altså litt sånn som Per Fugli som død nå også snakket om, altså nullvisjonen ikke noe nullvisjonssamfunnet hvor så du tenker at det en forventning i samfunnet, eller en samfunnsfaktor som spiller inn på at vi veldig, at vi har blitt litt feige og sårbare, litt sånn Nei, jeg tror mest at vi har blitt redde. Redde? Ja. Et angstsamfunn. Det et bekymret. Ja, du legger på frykt. Vi er jo redde for at ungene skal dette hardt ned fra klatrestativet, så det har vi fått, ikke sant? Vi er redde for at vi ikke skal få sove mange nok timer om natten, for da kan vi få minst 3, 4, 5, 6 sykdommer. Ja. Vi er redde at ikke vi skal være tidlig ute og oppdage mulige tegn på kreft. Ja. Nå kommer jo november snart. Ja. Da har sikkert du tenkt å ha Nei, jeg har så dårlig skjeggvekst, det blir så størst. Det ikke mus uansett, altså, om det. Ja. Da skal jo mennene til abort. Ja. Og da skal det være en påminning om at menn dårlige til å gå til legen, så de må da får de kreft fordi at de passer ikke på og sånn. Ja. Så det jo sikkert så mye sannhet i det da. Ja. Menn kan være sjølesløse med helsa si. Ja. Men på samme tid så blir det jo en sånn nå må du passe på. Nå må du ta blodprøver, nå må du ta sånt, og helt uavhengig om de blodprøverne sensitive eller spesifikke så går jo da en hel liten nasjon rundt og i hvert fall mange da og lurer på, bør jeg ta den der PSA-en som forteller meg om jeg har kanskje har blitt altså kan være i grenseland til å få en prostatakreft eller denne PSA, du ikke så gammel at du har begynt å interessere deg for sånne jeg tisser mye om natta, men jeg føler meg der tvang jeg føler det mer psykologisk enn at altså, jeg har ikke begynt å tolke det som kreft hvis du tisser mye om natta, så er jeg ikke sikker at det så farlig, men hvis du tisser jeg går opp noen ganger før jeg legger meg for å slippe å stå på natta ja, det er overrønt mange ganger, sånn tvangsmessig mange ganger det høres ikke ut som påstått da Nei. Det kunne jeg fortelt deg om, men da blir mannen lenge ute fordi at det går litt tregt med å få tisser fordi at det dårlig kraft på strålen det liksom det liksom okay. Ja. Men da har de jo fått denne her ikke sant, noen tester da PSA som for eksempel som kan som litt sånn, folk setter sin lid til da. Så viser det seg at han ikke så veldig sånn han ikke så veldig hverken sensitiv eller spesifikk, han treffer ikke så godt Nei. På om du har kreft eller ikke men folk får en slags falsk trygghet da PSA'en var grei eller eller de får en PSA som litt for høy, og da det helt krise men så egentlig så er han ikke verdens spesifikk. Nei, jeg har en nabo som spurte meg at han har sånn skvelt doktorgrad grei på han har opptatt av han lege og holdt på med tarmen og på kreft og på mage, magetarm og så videre og så er det da spørsmålet, han har spurt meg ja, hva synes du, skal vi ta oss undersøke alle i tarmen for det kan forhindre så og så mange og så hadde du vært interessert hvis det kom en bil forbi her med sånn greie som de stakk opp kolonoskopi ville du da åpne døra eller ville du stengt døra og jeg hadde nok sannsynligvis da stengt døra fordi den undersøkelsen høres ubehagelig ut men spørsmålet er, skal vi utsette mange mennesker for disse testene for at da kan jo folk bli litt oppmerksom og bli bekymret for det og, vi kan, og dette er kanskje en sånn økt forsiktighet som du snakker om at vi for forsiktige ja, og dette er jo midt inn i de virkelig store spørsmålene i forhold til sånne screening-programmet sånn screening-programmet ikke sant? Og tarmkreft har jo virkelig det er jo den vanligste kreftformen vi har og det krever flest liv sånn at det er jo virkelig en varm potet hva skal vi gjøre med det for nå? Skal vi stikke det? Kolonoskop opp i rumpa på alle nordmenn over 50 eller skal vi liksom se hvordan det men nå er det et program Ja, det kommer et program det er jo nøye vurdert fordi at det bringer mye det koster penger det gir noen av folk en økt bekymring det er en viss risiko knyttet til å få et sånt skop opp i Europa men det er nok så trygt det er egentlig ganske trygt det skjer sjeldent noe dramatisk ja, trygt, men kan være dramatisk på en måte flaut og ubehagelig flaut er det, men det er veldig sjeldent at det er farlig å være flau Ja, men det er ubehagelig. Det er ubehagelig. Men så her er en sånn annen tanke. Sånn, la oss si at noen sier at de har 50 000 tanker gjennom hodet i løpet av dagen. Ja, minst. Ja, men jeg skjønner ikke hvordan klarer til det. Nei, det kan du si. Men uansett, så er det da en annen sånn evolusjonær psykologisk ting som vil si at
opp mot 4-5 av de negative, fordi at det sånn, i overlevelsesfavør så vil det være sånn at hvis det blaffer et eller annet i periferiene synsfeltet ditt, mm-hmm. så det lurere for deg å tro at det en løve enn at det bare tre. Ja, fordi at hvis du da tenkte deg sikkert bare tre, så det en løve som blir spist. Ja, så vi har en tendens til å tenke på en måte negativt. Mm-hmm. Og det det som vi tiltrekkes av, også sånne farer og så videre, det vi veldig oppmerksom på. Ja, og når overskriften farlige, så kjøper vi aviser. Ja, ja. Derfor så hele markedet vårt bygd opp rundt frykta. Ja, og så har du noen motstemmer, som som heter Steven Pinker, som har skrevet Better Angels Over Nature, som påpeker at, vet du hva, verden har aldri vært tryggere. Nei. Og så bare skriver han, han har akkurat kommet med en ny bok også, hvor han påpeker hvordan fattigdomsgrensen langt mindre, altså dramatisk færre mennesker nå som under fattigdomsgrensen, mm. enn det var for 20 år siden bare. Det høres ikke sånn ut når vi har vennige. Nei, ikke sant? Så det går så mye bedre, bortsett at jorda, sånn miljømessig, kan gå til helvete. Mm. Det er farlig, men veldig mye går også veldig mye, mye bedre, men vi har denne hangen til denne frykten. Så du mener en faktor her gjør at vi blitt mer engstelige, rett og slett, ja. Og mer nervøse. Ja, og kulturen vår liksom, du må, og dette må du ta litt ansvar for selv. Ja. Nå har du muligheten til å oppdage kreften din tidlig hvis du bare passer godt opp på. Ja. Det screeningprogrammet, du kan gå på mammografi, du kan gå på GU-test, du kan gå på, altså, hva vet jeg, du kan gå på alt mulig slags greier for å, du kan ta masse blodprøver, kanskje du kan ta et CT. Det folk som driver på en måte å shoppe rundt sånn veldig mye. Ja. Jeg treffer jo en del av de, det jo de som har helseangst eller hypokondri. De har det jo fælt, fordi hver gang de får en tanke om et eller annet så, eller kjenner noe vondt et sted, så tenker de liksom ikke, ok, kanskje jeg litt stresset, eller tenker, å, herregud, kreft, eller slag, eller infarkt, eller ikke sant? Ja. Og så er de jo agore til lege, de googler, de prater om det, de, ja, elendig livskvalitet, de har det jo helt fælt. Så vår tendens til å bekymre oss for mye kan være en slags kulturell årsaksfaktor her? Ja, det tror jeg. Ja. Absolutt. Hva om den andre kulturelle årsaksfaktoren, at vi har generasjon flink, hvor man, noen sier at 68'erne hadde et eller annet opprør, og så kom ironigenerasjonen med et slags opprør, mens denne generasjonen manglet opprør, fordi vi har ikke tid, fordi vi har lekser i stedet. Mm. Og så har foreldrerollen endret seg også. Altså, vi er mer venner med barna våre enn vi er autoritetspersoner for dem. Derfor så vil hele kanskje dynamikken, hele Freuds teori, bør jo på en måte revurderes for de samme dynamikkene som han beskrev, vil ikke være gjeldende for det forholdet vi har til barna våre, og vi har et slags vennskapsforhold. Og i og med at vi litt bekymret, så passer vi på at alt går bra. Vi stiller kanskje litt lite krav til dem, hvorpå de kommer ut i et samfunn som kanskje krever enda mer enn det noensinne har gjort for å komme dit du ønsker med skole og så videre og så videre. Så gjør vi barna våre en bjørnetjeneste. Vi har kanskje syr puter under armen på dem, pakket dem inn i bobleplast og sørger for at de ikke slår seg før de kommer ut i verden og finner at det her sjukt vanskelig. Og så de uforberedt. Det sier jo hun, lederen for studenthelsetjenesten, hun sier det at de har aldri hatt så mange foreldre som har ringt til studenthelsetjenesten for sine barn på 22. Ja, ok. Ja, og liksom bare vil si at man passer på at han spiser godt til frokost. Ja. Og gjør det sånn. For det ser ut som en foreldregenerasjon, de tar litt av på. Ja, og der har du den der kos. De slutter liksom ikke å være foreldre. Altså, de slipper ikke ungene sine løs på det. Nei, nei. Eller mig da, jeg kan jo snakke for meg selv, men jeg har kanskje blitt oppmerksom på det da. Ja. Så det, jeg må si, de som kanskje bekymrer meg mest, og de treffer jo en del av. Vi snakker akkurat om det her, oss kollegaer imellom, for vi har en del unge mødre for eksempel. Ja. Og det ser ut som spiseforstyrrelser egentlig har gått litt av mote da. Ja, det ikke så mye mer av det. Nei, det liksom borte i ånden, så tror jeg de har bare et par pasienter innlagt. Ja. Så hva skal vi gjøre med den posten liksom, der, okay. med seg? Ja. Så tenker jeg liksom, hva driver nå unge, eller unge kvinner med for noe? Hva det de regulerer? Ja. Hva det nå liksom det står om? Ja. Jeg tenker litt sånn. Ja. Så tenker jeg, er det om det er noen av de som driver å optimalisere foreldrerollen? Er det noen av de som jeg treffer? Jeg treffer noen jenter nå, nybakte mødre for eksempel, som er voldsomt opptatt av å være verdens beste mamma. Dreven av samvittighet. Ja. Dreven av en voldsom samvittighet. Mm. Og jeg har ikke jobbet mye med spiseforstyrrelse, men det jeg har jobbet med spiseforstyrrelse handler jo mye om samvittighet. Dårlig samvittighet for å ta et kakestykke. Jeg er sykt dårlig samvittighet hvis du har spiseforstyrrelse.
Ja, det mye kontroll, det mye regulering, og det mye sånn, kanskje, ja, ikke kunne unne seg noe, at ja, det en sånn legendær ting der. Ja, hvis du unner deg noe, så ja. Synes du ikke du har fortjent det, så da får du en dårlig samvittighet. Høyt, stort superego, veldig streng mot seg selv. Ja, for du og jeg snakker, vi snakker veldig forskjellig språk, du og meg. For jeg snakker mye et følelsespråk. Ja. For i mitt hode, så handler det mye om å liksom ikke, altså sånn, tåle, altså, det gir en skyldfølelse. Ja. Dette har ikke jeg fortjent, dette ikke riktig, dette feil. Og for meg så handler det om at du har en for streng dommer, som liksom dømmer deg, og det det samme. Det kan vel gjerne være deg selv da, som den dommeren, men du har fått et sted ifra. Ja, du har det fra et sted, kultur, andre folk, foreldre, whatever, det blir programmert av alle de erfaringene du på en måte gjør det, hvordan du leser. Så nå lurer jeg på om det de samme vi ser da, de som pleier å være der borte og være radmagre. Ja, ok. Livsfarlig tynne. Men kan du tenke sånn om ME-diagnosen også, at, for vi hadde jo musesyken en periode, og så hadde vi det der med å ha sånn der, de som gikk med nakkekrage, whiplash. Det er jo ingen som har whiplash lenger. Nei, veldig lite. Og det er jo ingen som har musesyken. Og nå sier du at du kanskje spiseforstyrrelser er på vei nedover, det vet vi kanskje ikke helt, men... Men vi gjør ikke det helt, men jeg har bare hørt at i vårt sykehus, så ser det ut som at det er... Liksom, de krever mindre ressurser nå. Ja. Sånn, jeg er ikke helt sikker på om det er riktig, men om det er bare en sånn, om det er bare en tilfeldig variasjon. Mm, at bare i 2018 fra mars til november, så var det ikke noen i Vest-Agder og Øst-Agder som ble så veldig spiseforstyrret. Det kan jo være sånn. Ja. Men, og det kan være sånn, men jeg lurer meg på om det holder på å skje noe i kulturen vår som gjør at det er andre ting som overtar. Ja, så det som heter ortoreksi da i stedet, som egentlig er riktig vekst, altså anoreksi betyr lite vekst, nå er det ortoreksi som betyr riktig vekst. Ja, at du har perfeksjonisme. Det er jo en perfeksjonering av kroppen, og muskler, og at du trener riktig, og at du har de sixpacken på rett plass. Ja, men tenker du da at ME... Hvis vi ser at mennesket har en form for lidelse som kommer til utløp på en eller annen måte, og hvis vi ikke og den vil alltid komme til utløp et eller annet sted, den vil alltid finne et eller annet kulturelt en uttrykksform som får et språk, som får en titel, som får liksom litt best, hvor det er mulig å kanalisere smerten, litt sånn som noen gråter veldig i begravelser til folk de nesten ikke kjenner, bare som om det er en slags ventil, en mulighet til å ventilere sorg som de ikke fant noen annen plass for nærmest, eller at det kan fungere litt på den måten. Men er det da som at vi gjør, for nå har jeg dritvondt i ryggen nå, og mener at det er psykisk, tenker jeg. Kona mi mener nemlig at det er psykisk. Og det er jo psykisk i den forstand at du mener at jeg har jobbet for mye, hatt for mye ting å gjøre på ettermiddagstid, for mange ting som krever for mye, og da stresser jeg for mye, og så løfter jeg feil, så får jeg til ryggen. Så det er en slags psykologisk årsak til at jeg tar mindre hensyn da. Ja. At jeg løper for fort på en måte. Det kan synes du er som en psykolog. Ja, det er jo det. Er du det? Ja. Ok. Ja. Så alle, uansett alle tilstander, har liksom både en fysisk og en psykisk komponent, uansett, men den... Debatten her da går vel på noen ønsker at den skal være så, det finnes jo ingen, det er en lege der som sier at ja, men selv kognitiv terapi etter hjerteinfarkt har en effekt på tilbakefall eller får hjertefall på nytt, eller? Ja, altså jeg tenker at i den ME-debatten da så har vi gått oss helt fast i en sånn krangel om er det psykisk eller er det så fysisk som er veldig, veldig uheldig. Og når du spør liksom tenkte meg lenge om når jeg skrev jeg tenkte meg lenge om da fordi at det er veldig, folk som er veldig plaget som ligger rundt omkring og det er en gruppe som jeg har veldig stor grad av både ydmyghet i forhold til og respekt i forhold til, fordi at de har det så fælt sånn at når jeg skulle skrive dette så var det noe jeg virkelig ikke hadde lyst til, så var det å krenke noe og sparke noen som ligger ned. Jeg brukte en del tid på det, men en gang jeg laste den der inngangsartiklen der skrevet av en kollega av meg. Ja, men er den skrevet, eller du tenker Nina Werring, eller? Ja, for at hun har intervjuet, er hun ikke det?
en längre reportage ja, om ME. Ja, hon intervjuer. Ja. Och den längre reportagen om ME innehåller ett intervju med hon. Ja. En kollega med en läge som har som beskriver sin utmattningstillstånd. Ja. Och hon beskriver ju hur det att pressa sig till att jobba. Hur hon på en måte beskriver det som väldigt negativt för hon. Mm. Och det är inte med trygghet och det är inte med och alltså det att vara både läge och mamma. I alla fall de två funktionerna blev för mig. Ja. Så att hon advarar då. Hon advarar. Den är legen advarar mot att ignorera. Ja. Och dessa symptomen, utmattningssymptomen och pressa sig. Ja. Och och så står det mer i den avisen. Det står lite om Sørlandet sykehus sin ME poliklinikk som är brukerstyrt. Som är brukerstyrt. Ja. Och där den legen är i styret. Ja. Där är en ME-sykepleier. Jag visste inte att det var något som hette ME-sykepleier. Nej. Jag har aldrig sett att det är utbildning för ME-sykepleier. Mm. Så det är ju lite intressant. Mm. Det ser ut som att den tänker jag får på Sørlandet sykehus att den blir ME-sykepleier hvis den har snakket med ett visst antal ME-syke. Okej. Du tviler på kompetansene? Nej, jeg tenker at hvordan blir du anestesisykepleier? Etterutdannelse. Snakker du med liksom ja. Altså, du tar en etterutdanning der du faktisk jobber med narkotika. Ja, du lærer mye om hva du gjør med folk som hvordan blir du hjertesykepleier eller hvordan blir du liksom sånn der hjernekirurg? Ja, du snakker med 25 stykker med hjernesvulst. Ja. Før og etter de er operert. Nei, du gjør ikke det. Nei. Du, der er noen ferdigheter. Mm. Der er noe kunnskap som må være på plass. Mm. Sånn at, ja, det er sant, jeg er skeptisk. Det er riktig det, du lukter riktig. Ja. Jeg er skeptisk til kompetansen, men enda mer skeptisk til tilbudet ja. Som de er. For hvis jeg skal si noe, den første artiklen der, når hun, Nina Væring, for hun er veldig tydelig på at hun heller mot den biologiske forklaringen, ja, ja. Og hun er ekstremt kritisk til den psykologiske forklaringen, ja. For hun mener det skadet henne veldig. Ja. Men her kan man også se for seg at hvis vi mener at denne gruppa overhovedet ikke er noen homogen gruppe, men en veldig heterogen gruppe, veldig forskjellig. Så vil man kunne se for seg, hvis man tenker psykologisk på det, som jeg gjør her og du gjør her på en måte, så, og jeg jobber med personlighet i gruppeterapi, ja. Så vil jeg kunne tenke at det finnes ulike operativsystemer oppe i hodet vårt, som påvirker også hvordan symptomene våre påvirker oss, og hvordan de bør helbredes på en måte. Ja. Så jeg kan se for meg, altså Jordan Peterson, han vil si at det er veldig mange mennesker som ikke tar ansvar for eget liv, ikke har troa på seg selv, men hvis de får et tupp i deg og sier at du må stå opp, ta ansvar for livet ditt, så blir livet mer meningsfullt. Jo mer ansvar du klarer å bære, jo mer meningsfullt blir det. Ja. Nå sitter du i en offerposisjon, og livet virker totalt meningsløst. Så du er nødt til å ta deg sammen på en måte. Mm. Og det kan hende fungere for en del mennesker som tenker at de er misslykka og udugelig av et operativsystem som, hvor de mangler tro på seg selv og unnviker utfordringer. Mm. Det er kanskje den gruppen han snakker til som på en måte har følt at de ikke har strukket til og så videre, og så har de bare begynt å gi opp på en måte. Og så sier han det stemmer ikke, du kan reise deg opp, du kan få det til, så han motiverer de samtidig som han tupper de litt ut i livet. Ja. Så, men da har de kanskje denne mer sånn jeg er ikke god nok, eller fanta samfunnet offerposisjonen riktig. Mens det finnes et annet operativsystem hvor du på en måte har mye av din egen verdi knyttet opp til prestasjoner og du tenker at du hele tiden må prestere veldig høyt for å bli god nok. Og jeg husker den der Jong og Klosko som skriver disse negative levereglene, antyder at det 14 av 18 turnusleger har en negativ leveregel som heter overdreven kritisk og strenge standarder. Ja. Så livet deres er som å løpe på en 3D-mølle, og de skal hele tiden sette seg høy mot det, bare det å bli lege, ikke sant? Det er det høyeste du kan bli. Det er det vanskeligste. Ja. Det er, sånn skolemessig så er det kjempevanskelig med høye. Så de legger lista helt inn høyt. Når de når den, så får de på en måte ikke den tilfredsstillingen de kanskje hadde ønsket seg, så legger de bare lista høyere, og skal være perfekt der og der, sånn type ortoreksiaktig. Hvis du har det operativsystemet som hele tiden krever noe av deg, og du kan ikke, så lenge du ikke presterer på toppnivå, så føler du nesten at du mister verdi, så kan det være at behandlingen bør se annerledes ut, at de faktisk bør lære seg å senke standarden litt, eller hvile på en måte, at de ikke skal prestes til å bare gjøre mer, for det er problemet, mens den andre gruppa
har ikke blitt presset nok. De har kanskje blitt oversett, ignorert og har ikke noe tro på seg selv. Men hvis noen begynner å presse dem og ha tro på dem, så vil de våkne. Så vi har to helt forskjellige psykologiske disposisjoner som begge to kan føle seg utmattet, men som likevel vil respondere helt forskjellig på ulike innfallsvinkler til eller terapeutiske innfallsvinkler. Den ene bør trappe ned, gjekke seg noen hakk og for å finne en ny balanse et eller annet sted, mens de andre bør pushes til å men når du sier det gjekke seg ned litt. Nei, bare senke standard med 30% står det i den og det er interessant for manges øre når de får dette her med å ta det med ro eller gjekke seg ned. For det jo mange som får det. Jeg kanskje ikke uttrykk, men ta det mer med ro. Ta vare på, for det jo det, dette ta vare på deg selv, eller... Tål være middelmodig. Ja, tål og liksom klappe deg selv på skuldra og tenke at du god nok, eller... Gi faen, som han sa han. Gi mer faen, som han sa han, Per Fugli. Gi mer faen, og den bok som jeg akkurat leste som heter The Subtle Art of Not Giving a Fuck, som vil også de kanskje hadde... kunne profitere på. Ja, og så tenker jeg at det jo vanskelig i seg selv. Ja. Å vite, altså, hva ligger der i det da? Ja. Og det, så når jeg en annen gang holder en forelesning eller en foredrag, så pleier jeg å si det, hvis du skal gjøre litt mindre, eller hvis du skal gi litt mer faen, så pass på at du gir faen i de riktige tingene. Ja, ja. For det som en del hører da, det er at de må gjøre mindre, de må ikke ha så tett pakket program, de må være forsiktige, og det er der det går galt for, for noen av de oppi den ME-utmattelsesekken. For jeg tenker at noen av de oppi den store utmattelsesekken der, de har angst i tillegg, og de er det jeg har lyst til å treffe, de har jeg lyst til å prøve å hjelpe, for de tror jeg nemlig i stor grad kan bli frisk. Og jeg tror at de kan bli frisk fort hvis de får riktig hjelp. Derfor er det at jeg blir så frustrert når kollegaen min der sier pass dere for press og stress. Fordi at jeg tror de er lett skremte, de som er oppi her, for de har det fælt. En del av de er veldig lett skremte. Så det som provoserer meg når min kollega står frem i avisen og sier dette, og ikke hvem som helst, hun er en lege, så hun har mye større autoritet enn en damer i på posthuset, nei det er jo ikke posthuset, i butikken. Postbutikken. Hun har mye større autoritet når hun sier dette. Så når det er på litt provosert og litt overgitt, som jeg avdelte mor har sagt, er at jeg er redd at hun kan skremme noen bort ifra en behandling som kunne ha gitt dem et nytt liv i løpet av 14 dager. Som for eksempel Lightning Process har gjort det for ganske mange. Cirka 20% av de som har fått Lightning Process, som er en egen psykologisk tilnærming. Kognitiv terapi. Ja, altså, de er jo litt hemmelighetsfulle. Litt. Ja, jeg vet. Men jeg er kjent med noen av de. Jeg er kjent med en av dem som jeg snakker litt med. Jeg har vært på noen kurs om dette, så jeg tenker jo at det er en slags psykologisk tilnærming. Men de vil jo ikke helt fortelle hva... De vil gå ikke helt ut med hva de driver med for noe. Nei, og da ligner de litt på Syntologikirken, så det må de passe for. Jeg tror du bør bare være åpne. Jeg tror det blir litt åpnere etter hvert, og jeg synes det er veldig interessant. Men jeg vet i alle fall at hvis jeg hadde hatt en 20-åring, eller 18-åring hjemme, på loftet som lå og, med solbriller og ørepropper, og var livene redd for lydet og utmattelse, og var veldig, veldig sug av dette, så ville jeg ha vært villig til å prøve hva som helst. Ja, for alle fengsler er det liksom den straffen du får. Du blir ikke kastet på isolat hvis du ikke oppfører deg. I hvert fall hvis en amerikanske fengselsfilmer, så er dette en... Det er grusomt. Bygget på en torturmetode. Det er det. For det er jo det som blir så feil, etter mitt skjønn, at de som først er redde, og de er redde oppi her, når de hører sånn at du må passe deg for å presse deg, så blir de jo livredde. Ikke sant? Så da presser de seg ikke noe. De blir veldig redde for å bli trøtt. De blir veldig redde for å bli trøtt. For vil det være et universelt prinsipp, sånn som man tenker, altså, du skal, og det tenker jeg vi er dårlige på politikken også, at vi har en type empati som kanskje er nesten litt invaderende og ønsker å være til hjelp for folk så mye at vi kanskje gjør det hjelpesløse, altså i verste. Jeg mener jo at man ved en innleggelse i psykisk helsevern risikerer å ha en viss funksjonsnivå når du tar bussen hit og går opp hit med din egen koffert, mens 3 dager senere driver du og trener på å gå turen etterpå parkeringsplassen,
som om funktionsnivået ditt plutselig bare har stukt på en måte, og at vi ønsker å hjelpe, og, men i det vi hjelper, det jo en veldig tvega sverdig å hjelpe. Altså, du skal vel kanskje aldri hjelpe noen med noe de kunne ha klart selv? Nei da, men jeg tenker, nei, det tenker jeg jo, men jeg tenker at de reddeste her, ja. De havner helt i, altså de, når du ordentlig redd, så blir jo, hva karakteristisk for det å være ordentlig redd? Det jo på en måte at fornuften din, det som lurt å gjøre, altså fornuften forsvinner litt. Ja. Og så folk blir på en måte litt sånn, de setter seg helt fast opp i dette. Foreldre blir jo også redde. Ja. Sånn at jeg tenker at det som da trengs, det jo faktisk at noen med noen kunnskap om dette, hjelper disse menneskene til å se alternativet. Ja. Når du ligger der på dette rommet, og du har vært på ME-poliklinikken, og der har de spesialisert seg på hjelpemidler. De har tre, det står der i avisen her, der står at de har tre samtaler i året med ME-rammere. Og de har det god sofa, myk sofa, dempet belysning, de har en samtale om hvordan du har det, og så hjelper de folk med hjelpemidler. Det står det ikke så mye om, men det vet jeg. De får madrass og greier. De får madrass hvis de vil ha det. De får, noen får til og med liksom trappeheis hvis det er så galt. Men det de får ganske tidlig, det er for mange blir følsomme for lyd. Og mange blir følsomme for sterk lys. Sånne ørepropper, det får de. Og så kan du si at du ikke bare går på apotek og kjøper sånne ører. De har jo sånne gule sånne, så som ørevoks som du kan få. Eller sånn som sånn motstøysgreier, så at det blir helt stille. Ja da, men det, sannsynligvis. Og nå er det, sier jeg noe som muligens er utenfor, eller inn, altså sånn. Men det er sannsynligvis noe med kommersielt oppi dette øy, fordi at de selger ørepropper, eller de kan få tilpasset noen ørepropper. Via hjelpemiddelsentralen. Så igjen så er det økonomiske krefter som, som spiller inn for jeg vet ikke, men det i hvert fall et eller annet ørepropp-firma som selger sånne ørepropper til 2000 kroner. Tjener det godt på at folk har denne, og det merkverdige er at det så mange flere som har det i Norge enn i nabolandet vårt. Ja, men det vet jeg ikke om de ørepropperne, jeg vet ikke så mye, men jeg lurer på. Ja. Fordi at det fungerer jo ganske godt for lyd da med disse her, men disse her spesialsydde. Ja. Du kan få tilpasset disse ørepropperne, det jo en sånn teknografisk greie da, som får det til å føles som en slags teknisk hjelpemiddel. Ja. Det kan du få via hjelpemiddelsentralen, og det får du som et, ikke sant? Du setter seg med søknadsskjema, du får en følelse at du får en seriøs hjelp da, og at det er noe du bør bruke. Jeg tenker, men når du sier at det er fornuften, ikke fornuften, jeg tenker kanskje at det, fornuften faktisk kan være til stede også, men måten du bruker den på, altså hvordan du tolker din egen frykt er helt avgjørende her, og for hvordan det, du forstår din egen frykt. Ja, for det er det jeg egentlig snakker om. Jeg hører at det høres veldig arrogant ut å si fornuft. Men fordi, det kan være fornuftig, fordi kroppen sier at dette er galt, legg deg ned, altså, og da er du ganske fornuftig på en måte. Ja, og så er det jo det som er helt karakteristisk når man er veldig redd. Ja. Det jo liksom at du får beskjed fra kroppen din om at nå må du flykte. Ja, ja. Nå må du passe det. Ja. Det, det er jo det systemet jeg jobber mest med sammen. Ja. Jeg jobber med fryktsystemet. Men jeg tror også jeg jobber mest med systemet. Ja, men jeg jobber mye med det. Mm. Det som er spesialdesignet for å få oss til å flykte. Ja. For å til å komme oss bort fra ubehag. Mm. Det er de spesialdesignet for at vi skal overleve. Mm. Og det skal vi være veldig glad for. Ja. For ellers hadde jeg blitt overkjørt i første kryss. Ja, eller jeg hadde gått rett ut for brekestolen, eller jeg hadde gått, ikke sant? Jeg har utstyrt med et fryktsystem som sier, pass deg, Gunvor. Mm. Pass deg, ikke sant? Som gjør at jeg reagerer umiddelbart. Jeg holder på å tråkke på en hoggarm i sommer. Ja. På, med bare beinet mitt. Det gjør jeg også, faktisk. Ikke sant? Ja. Så er det flott at det liksom ikke sånn, ok, var det noe? Ikke sant? Trekker beinet til meg. Og så står jeg der og ser, ok, det var en hoggorm, han hadde faktisk sikksakk. Mm. Og svær var han jo. Mm. Men han, når jeg får tenkt meg litt om, jeg har jo tatt og brukt korteksen min da, så kan jeg liksom resonere litt da, og se at ja, han var svær, og han kan godt være han hadde tatt meg hvis jeg hadde satt beinet ned på han. Men han, jeg ser jo at han er jo faktisk redder enn meg. Mm. Han er allerede på vei bort der. Mm. Og så kan jeg gå videre da. Ja. Hvis jeg da hadde hatt en liksom, virkelig en angsthjerne, en sånn hjerne, hvis jeg virkelig hadde begynt å tenke sånn, ja, men jeg går ikke der,
Ja. Der skal jeg ikke gå mer, for den der hoggormjævelen ligger sikkert i busken der. Ja. Så jeg går, begynner å gå rundt. Ja, skjønner jeg. Og så har jeg begynt å tenke sånn, jeg tror egentlig ikke at jeg gidder å gå noe mer i skau. Nei. Ikke sant? Og i alle fall ikke på barbeina. Nei. Så da hadde jeg begynt å bruke svære støvler når jeg skulle ut, jeg hadde begynt å gå bare på vei. Mm. Da hadde jeg snart fått det vi kaller for en fobi. Jeg hadde dyrket fram. Jeg hadde drivet på en måte oppført meg som det var hoggorm overalt. Mm. Og hva har dette med ME å gjøre? Analogen er jo det at de er jo ikke redde for hoggorm, men de er redde for slitenhet. De har det, altså de har et de får et fobisk forhold. Så noen er, jeg sier ikke at alle oppi der. Nei. I denne utmattelsesdunken. Nei. har dette, men noen av de, ja, som jeg har treffet har et fobisk, får et fobisk forhold til følelsen, ja, trøtthet, ja. Og hvis du har det, mm, hvordan blir du da til å få, i forhold til å monitorere, mm, trøtthet, hvordan blir du da? Hvis jeg hadde spurt deg akkurat nå, liksom Sondre, nå er klokka liksom 1:45 på en fredag, du har en lang, ja, uke i kroppen. Hvor, fra 0 til 100, hvor sliten er du akkurat nå? Hvor liksom sånn? Ja. Jeg venter at du aldri kjenner etter i kroppen, så jeg, ja, vet ikke. Men hvor sliten, hvis du, nå skal vi, du og meg, gi oss 5-10 sekunder til å kjenne liksom hvor sliten er vi nå, fra 0 til 100. Jeg vet at jeg er mer sliten etter helgen enn før helgen, så ser, ja, jeg meg på mitt beste akkurat nå. Ikke sant? Så, ja, tre barn er kjempe... Men jeg tenker liksom, hvis du hadde spurt meg hvor sliten er du, Gunvar, ja, så hadde jeg sagt at jeg synes det er et veldig vanskelig spørsmål. Mm. For jeg er liksom sånn innom 20%, jeg har hatt en artig gruppe i dag, vi har hatt det veldig gøy. Mm. Det var 4 pasienter som gikk ut og hadde fått den nye liv. Mm. Men så tenker jeg liksom på alt jeg skal gjøre i helgen. Ja. Skal jeg gjøre noe litt kjedelig arbeid jeg må gjøre? Ja. Da kjenner jeg meg 80% sliten når jeg bare tenker på det dritet der. Ja. Støvsuger må jeg jo gjøre. Mm. Men så kan jeg gå tilbake til 50 når jeg tenker på at men søndag ettermiddag da, da skal jeg gjøre noe gøy. Mm. Poenget mitt er at det er et utrolig vanskelig spørsmål. Ja. Kjente du på det, at når du skulle prøve å plassere det mellom 0 og 100, at du måtte slite litt? Ja, jeg klarer ikke å svare på det spørsmålet. Men bare det? Ja. For det de får beskjed om da, disse, ja, stakkars menneskene når de får ME, og på en eller to av disse samtalene som de kommer til da, på, ja, det rommet med god sofa og dempet belysning og stille prat. Mm. Jeg hører at det er sarkastisk da, men det må nesten bare være det. Det er det at de prøver ikke å ta ut mer enn 70% av energinivået sitt på en dag. Ja. Og så synes du det høres ut når du i tillegg er engstelig for å ta ut sånn? Nei, jeg tror jo ikke at jeg fungerer som et batteri da. Jeg tror jo at jeg får energi ved å bruke energi på en måte. At jeg, ja, men bare, ja, det gjør jeg jo, men jeg tenker bare, hvordan, hvis du er engstelig, ja, ja, og så får du dette, denne beskjeden om at du skal passe på, du blir liksom sånn, du blir på en måte en slags sekuritetsvakt over ditt eget energinivå. Ja, skjønner. Kan du, liksom, og du har hørt, og, ja, og du har lest at en lege, ja, hvis hun presset seg for langt, så ble hun liggende, så fikk hun det de kaller for et kress, og så ble hun liggende i månedsvis. Ja. Hvordan hadde det vært å få til en sånn, hvis du, men jeg tror ikke du, siden ikke hverken du eller meg er engstelig for å være trøtt, så skjønner vi ikke hvor feil det er. Vi skjønner ikke hvordan det er å få en sånn, et sånt råd. At du må du passe på energinivået ditt. Ja. Og så må du passe på at ikke du blir mer sliten enn 70%. Mm. For hvis du går over det og blir 80% sliten, så kommer du til å kunne få en krasj, så du blir liggende elendig i senga di i flere måneder. Ja. Hvis du sier det til en som er russ, og egentlig har lyst til å reise til Kongeparken, som faktisk er litt bedre nå, ja, hvordan fungerer det? Nei, jeg føler at å gi folk den typen beskjed krever et veldig, de krever at de er veldig psykologisk minded hvis de skal kunne håndtere den. Det må det være i livet ditt for øvrig, altså hvis du skal kunne vurdere, for det finnes sikkert tilstander hvor du kanskje må passe på et eller annet i en periode, og være litt bedre forsiktig, men så finnes det også ekstremt mye frykt som bare gjør at du unnviker utfordringer som du burde ha tatt. Vi som jobber med angst, vi er opptatt av begrepet som sensibilisering, for eksempel. Ja. Altså, når du er redd,
Ja. For for eksempel hjertebank, som panikkpasientene. Ja. De redde for hjertebank. Mm. Eller de som har tvangslidelse, de kan være veldig redde for skitt og bakterier. Liksom. Hvis de har tatt på noe, så får de veldig behov for å vaske seg. Ja. Og jo mer de vasker seg, jo mer de unnviker, ja. Jo mer sensible blir de. Ja, skjønner. Ikke sant? De blir mer ja. Sånn, og den var ekkel, og æsj, og kan ikke ta på den. Så det går ofte denne veien da. Ja. At du blir mer og mer sensibel. Men, så det du sier at den beskjeden de får, den snakker angstens sak på en måte. Den, så, ja. Så den gir deg en god begrunnelse for å følge det angsten forteller deg, at du bør ja, altså, roe deg ned. Ja da, altså, ikke bare, jeg sier ikke bare det, men jeg sier at det gjør også at du blir sensibilisert i forhold til slitenhet. Ja. Så når du må, og spesielt når du blir oppfordret til å overvåke din egen slitenhet. Ja, ja. Så blir du kjenner jo på en måte ja. Så mye etter ja. Du kjenner det etter i et bekymret perspektiv ja. Fordi at du har fått beskjed om at det er viktig at du kjenner nøye etter ja. Det er viktig at du monitorerer ja. Og når du gjør det i en slitenhet, en størrelse det er en kvalitet som er utrolig lite objektiv det er en veldig subjektiv greie ja, absolutt sånn at, hvis det var greit, det er veldig viktig at ikke du kommer over 80 kilo ville det være operasjonaliserbart? Ja. Ja, for det er jo BMI du kan... Ja, da kan du gå på vekt og si, ja, 78. Nå bør jeg ikke bli mer enn... Ikke sant? Ja. Det er veldig viktig at ikke du liksom blir mer enn 102 centimeter ja. Rundt magen, for da øger... Eller det er 80, er det kanskje jeg tar... Sliter at det er et diffust mål. Ja, så, det er et veldig subjektivt mål. Mm. Og her opereres det med som det skulle være et objektivt mål. Ja. Det er kanskje det vanskeligste. Ja. Sånn at, og når du er redd, ja. Så blir jo objektiviteten blir jo fullstendig, altså du går helt ja. I sur. Ja. Er det farlig eller er det ikke farlig? Ja. Er jeg sliten eller er jeg ikke sliten? Men du blir så trener da, du trener dette feedback-systemet ditt i forhold til slitenhet, sånn at du føler deg jo ja. Ofte mye mer sliten. Jeg skjønner. Og så blir du redd. Hvis vi, denne metaforen her, eller sånn, det er et slags tankeverktøy som jeg brukte innimellom, altså, hvis du ser for deg en fengselscelle, hvor fanger sitter, og så vil en av fangevokterne, når alle fangene har sovnet, gå rundt og låse opp alle cellene, så dørene er oppe hele natta. Men fangene sover, så de vet jo ikke om at døra er oppe. Men før de våkner igjen om morgenen, så går han og så låser han alle cellene. Ja. Og så er spørsmålet, var de frie på natta? Altså, i prinsippet hadde de våknet, de kunne gått ut, men de må vite om sin egen mulighet for å gå ut. Ja. Det er et sånt tanke-eksperiment. Ja. Men min, det her er for Daniel Dennett, men min erfaring er at mange av de menneskene jeg møter, de sitter i et fengsel, men så åpner vi døra for dem, men så vil de ikke ut. For de er redde for å gå ut. Og det er, samsvarer vel med de som har sittet lenge i fengsel også, at det er ikke noe dans på roser å komme tilbake til samfunnet igjen. Det er ofte forbundet med masse angst og uro, for det for å være fanget til fri er, selv om det høres positivt ut, så er det likevel vanskelig. Så mange mennesker har denne frykten gjør at de gjerne vil tilbake, eller holde igjen, og muligheter blir sett på som noe, liksom, all forandring er forbundet med en del frykt, fordi at du må forlate noe til fordel for noe annet. Så da kan man tenke at de menneskene som får dette, de får en slags beskjed om at du kan få lov til å være i den fengselscella og sove der og roe deg ned. Du burde ikke gå ut der. Altså at du mener ikke kan gi ditt den beskjeden. Ja, på et vis, men jeg tenker mer, skal vi si, komplisert enn det, eller enklere enn det, kanskje. Jeg tenker at det er noen der inne, hvis jeg bruker metaforen din, som noen av disse utmattere, som har veldig lyst til å ut. De er klar for å ta det ansvaret. Så du mener bare de er rett og slett feilinformerte? Nei, de er rett og slett feilinformerte, men de er ikke bare feilinformerte, men de er livredde. Ja. For de tror, de har jo fått beskjed om at det er livsfarlig. Ja. Eller det er i alle fall veldig farlig, du kommer til å bli dårligere, du kommer til å bli liggende lenger. Ja. Så se for deg at du er 20 år, og så har du egentlig kjempelyst til å være sammen med vennerne dine. Ja. Du har, og så sier legen et eller annet tilbake. Du har kjempelyst til å være ute og
for drømme jobben din. Du har et godt hue, du har gode evne, du har alle, altså sånn, foreldrene dine har nok penger til at du kan, de kan støtte deg og ja. Og lånekassa, alt sammen ligger til rette for at du skal kunne utdanne deg og få drømmejobben din og du får et normalt ungdomsliv da. Ja. Det har du kjempe lyst til, du vil ikke det. Ja. Nei, du vil det. Ja. Men, og alle de kravene og alt det som du snakker om her, ja. De er klar for det. Men det er noen som har sagt til deg at hvis du reiser deg opp nå og begynner å presse deg, for det er klart at... Men da har du allerede falt. Så de er jo slitne på et eller annet tidspunkt. Ja da, men, de har jo få, ikke sant? Men de har, det er ikke sant, det blir vi jo. Ja, ja. Jeg er jo kjempesliten, både titt og ofte, men jeg jo ikke redd for det. Nei. Men de har begynt å bli slitne. Ja. Og så er det noen som har, og så har de kanskje sagt det til noen, de kanskje har sagt det til mora si, som kanskje har ME, diagnose. Ja. Så har hun sagt at, da må du ta det rolig. Ja. Og så kommer du til å få det sånn som mamma, som ligger her, og ligger her nå i 10 år. Ok, så, jeg lurer på om dette heter nocebo-effekten, gjør det det? Altså, ja, ja. Placebo-effekten er jo dette med falsk, men nocebo er rett og slett at du blir syk ved å tro at du er syk. Ja, ja. Ja. Det er det, og det er jo velkjent det. Ja. Sånn at det er klart, de er blitt slitne, de kjenner seg slitne, så blir de redd for det, litt for kulturen vår forteller det. Ja. De har kanskje noen historier i sitt aller nærmeste nettverk, eksempler på det, hvordan gikk det med tante, hun kommer aldri på beina igjen. Mm. Det er mange historier etter hvert. Mm. Så pass det for det. Ja. Men skal vi passe oss? Eller for, sånn, hvis vi hadde at, ja, det, hvordan ligner ikke dette litt på å møte veggen også? Jo da. Altså, mange begreper det går. Det er mange begreper ute og går, og Ingmar Bielsen sier at hvis du møter veggen, så er det sannsynligvis en dør i nærheten. Ja. Men for jeg har hørt det på en som heter Peter Wallace på en podcast en gang, og han har jo vært i NRK og masse foredrag og en veldig sånn utadlet person, så plutselig bare buff, så smalt det. Mm. Og så falt han rett i bakken på en måte, og møtte veggen. Ja. Men så kom han seg tilbake igjen, men nå har han begynt et stjernesystem. Ja. Så sier at han har 3 stjerner i løpet av en uke, så hver gang han skal holde et foredrag eller et møte som krever litt mer, han må ta seg litt sammen, som han har veldig lyst til, og på en måte han er, men han har bare 3 stjerner i løpet av en uke, så han kan bare gjøre 3 sånne ekstraordinære ting i løpet av en uke, mens før så bare fylte han lista seg helt, og da var det som om at det var en overforbruk i seg selv, og så gikk han tilbake, og nå fungerer det greit med dette stjernesystemet hans da. Ja. Så da kan han si at kan du komme på middag i kveld? Nei, dessverre har ikke flere stjerner. Ja, og det er før som er ut som et bankventsystem. Ok, du liker ikke det systemet? Jeg liker ikke sånne stjernesystemet. Nei. Eller smilefjesystemet. Nei, ok. Fordi at det gir jo en følelse at du har et visst energinivå. Ja. Du har et batteri. Men hvordan brenner du deg ut da? Eller, jeg tror du brenner deg ut hvis du på en måte holder på med alt for mange ting som tapper deg for mye. Ja. Kanskje du har en masse gør ting, eller kanskje det var litt tilfeldig at han gikk i bakken. Ja. Kanskje kjæringen hadde vært sur på han, eller sa at hun ville gå ifra han. Eller. Kanskje det var noen helt andre ting som sleit på han akkurat. Og jeg kjenner ikke fyren. Nei. Men det virker som at vi tenker at... Jeg tror ikke på det. At vi tenker at det er et visst antall ting vi kan klare å putte inn på. Ikke sant? Og så tåler vi ikke mer. Ja. Altså, hva er vi skapt for, Sondre? Vi er jo, liksom, vi er jo huleboere, egentlig. Ja. Vi er huleboere, sånne utgangspunkter. Vi menneskene. Ja, ja. You are a cave woman, not a China doll, pleier jeg å si av og til. Mm. Så vi tåler, kroppen må tåle mye. Men jeg tror vi kan gå i bakken hvis vi på en måte har fullt av ting i livet vårt som er en kjempestore belastning for oss. Men da har vi en misforståelse mellom det å ha dagen sin fylt av ting som både engasjerer og som en, ikke sant, som en, også noen ganger så går den i bakken uten at det har noen ting å gjøre med programmet, tenker jeg da. Så du tror ikke det er noe fare, for jeg tenker jo at jeg er veldig engasjert og gjør veldig mange ting som jeg synes er gøy, men jeg gjør også ting som jeg synes er angstproduserende og nesten som en vilje hvert semester gjør noe som er litt verre enn forrige semester. Men jeg kan jo også si at jeg i perioder påtar meg så mange sånne ting som handler om å eksponere meg selv på en eller annen måte hvor jeg står i fare for å drite meg ut, som skaper et visst angstnivå i meg, men som jeg likevel gjør. Og i perioder når jeg må fly mye, reise mye, gjøre mange sånne ting, så er det på et eller annet tidspunkt jeg kan sitte på en flyplass og tenke at nå vet jeg at jeg må hjem, drikke øl, brette tøy og se på Lars Monsen, og jeg må ha det rommet snart, for hvis ikke så blir jeg hvis ikke så blir jeg
jeg vet ikke om jeg redd for å miste gløden på en måte eller ja, ja. At jeg har et distinkt behov for en pause, men jeg vet også når jeg tar pauser ja. Så jeg tenker, mange av de menneskene jeg møter, jeg tror ikke de helt vet hvordan de slapper av eller tar hensyn, om de vet hva slags sko som gode går i for det. Nei, men det tror jeg du har helt rett i, sånn at dette her ta hensyn til ta vare på deg selv ja. Når det kommer ja. Så er det så individuelt ja. Men mange helsearbeidere serverer jo det som om det betyr at du må ikke ha så mye på programmet ja, nettopp. Sånn at jeg treffer jo en del folk som de, når de har time hos fysioterapeuten klokka 10 om morgenen mm. Og jeg lurer på om de kan komme til meg klokka 2 yeah. Nei, det blir for mye på en dag ja, for, men det sånn pensjonistgreier også Nei, nei, nei ja, ja, men, det, jo ikke meg, ja, ja Ja, men det det som skjer ja, ja. Har du ikke bare lagt merke til at folk slutter å jobbe ja. Så spør ja, kan du komme opp på fredag? Nei, jeg må ta på torsdag, så jeg klipper plen Så det blir litt mye, så jeg må ta det uka ja, etter Ja, men jeg jobber jo med Fra å være på jobb hver dag til å gå i det pensjonist Jeg jobber med 25-åringer og 35-åringer som sier det Og jeg pleier å si det til dem, jeg gjør litt humor, så sier jeg, herregud, det høres ut som du 75. Ja, ikke sant? Det der kan du holde på med på sykehjem. Ja, det derfor du dør med en gang du slutter å jobbe, så det bare går fett. Ja, kan du si. Du må virkelig gang. Men ser du, altså, jeg tenker det at det begrepet der å ta vare på seg selv, det så individuelt. Ja. At, og det må man ha respekt for, så det å tro at det liksom å slutte å være politiker, og slutte å være med ungene inn på håndball og sånn, mm. og bare ligge hjemme på sofaen og ta det rolig, mm. det er jo tortur. Og da blir folk så redd, for de vet ikke hva de skal gjøre. Ja, for det ekstremen. Men du ville si til meg at du ville tro, hvis jeg sier at vet du hva, nå har jeg vært så mye ute og reist, at jeg må bremse litt, fordi at jeg trenger mer tid bare hjemme til å roe meg ned før jeg skal legge meg og så videre. Så at, det vil være sant når det gjelder meg. Jeg ville mer spørt deg, liksom, ja, hva tenker du kan skje hvis du bare... Liksom, hva tenker du liksom, er faren med dette da? På hva slags måte er dette dårlig for deg? At jeg aldri ser barna mine ja, for eksempel, det har jeg sagt ja, det synes jeg du skal gjøre det synes du skal bare se til å komme deg hjem med en gang ja, ikke sant absolutt ja. Men hvis det var fordi at du var redd for å ikke få sove og da kunne du bli sliten og så kunne du bli ja, vil jeg også koble en annen element er at på sånn personlighetstester så skår jeg ganske høyt på introvert og hvis man tror på noe av det så, og så vil være min erfaring at jeg kan godt være ute blant folk og men jeg henter nok mest energi alene. Ja, ja. Altså sånn at det å være ute med venner, kona mi, jeg tror jeg litt motsatt, hun får mye energi ved å være sammen med folk, mens jeg får egentlig, jeg henter mest energi, jeg kan godt være, jeg trives sammen med folk, men jeg får ikke masse energi av det. Nei. Jeg føler jeg hviler når jeg er alene. Ja. Jeg synes det interessant på det språket du bruker der på dette. Ja. Fordi at jeg tenker liksom, vi jo også blitt så selvbevisste. Ja. Og jeg kunne ha sagt navlebeskudans. Ja. Hvis det hadde vært i et dårligere humør. Nå er det et ganske godt humør. Ja. At jeg tenker liksom, vi har også det overskuddet her nå i vårt luksussamfunn. At vi kan sitte og lure litt på hvor vi henter overskuddet vårt og energien vår. Og hvordan vi kan ta mest vare på oss selv. Og det er greit på en måte. For oss som på en måte ikke har angst og som forstår dette språket. Mm. Har studert psykologi i 6 år Du er redd for den beskjeden generelt? Ja. Ja, den smøres ut over folk som på en måte ikke skjønner hva det ligger i det for noe ja. Og så blir de redd og folk vil jo høre på eksperter det er jo sikkert ja. Det som er greia her kanskje også, at folk skal høre på eksperter ja. Livene er redd for å gi eksperteråd ja. Sånn som du og meg som sitter her nå som eksperter livene er redd for å gi folk ekspertråd ok som smøres ja. Utover og som ikke er tydelige nok ja. I forhold til det den enkelte på en måte sliter med ok, men så du tror ikke det noen som har blitt lege og som brenner sitt lys i begge ender og ikke helt la oss si at identiteten din er forankret i prestasjonene dine og derfor så er du så avhengig av å prestere hele tiden at hele livet blir en prestasjon ja, altså du har en feil forståelse av hva som gir deg som menneske verdi, så da er det knyttet til prestasjonen dine, og du må prestere på toppnivå for å ha verdi, og med en gang du ikke presterer på toppnivå, så føler du at du selv mister verdi som menneske, ja, da. Og da blir det så krevende, og du løper på livet som en tredjemøll, og aldri stopper, at det finnes den kategorien, som da må si, du må regne deg slappe av litt, og ta på deg solbrille, høre på litt musikk, eller nei, at du kan si det, at det finnes noen som skal ha den beskjeden. Ja, men ikke den beskjeden. Nei. Du må tenke litt heller på når du var det gøyeste, ikke når du legger deg ned og tar også, ja, ikke, ja. Mye mer sånn Gunvor, det kunne vært meg du snakker om her du kunne ha sagt, du Gunvor, hva er det du egentlig liker?
Ja, ok. Så det var, ja, det var for eksempel i forrige uke, det å fiske hummer det, sammen med mannen min. Det er jeg egentlig like. Mm. Betyr det å ligge ned på? Nei, det betyr å tidlig opp. Det er med. Stå der og sy kulingen og sliten. Men hvis de har et operativsystem som sier at, at det er akademiske og karrieremessige prestasjoner som er avgjørende for min verdi som menneske og min rolle som perfekt mamma og så videre og så videre, altså alle de beskjedene der, så vil de nesten få dårlig samvittighet hvis de er ute og fisker, ikke sant? Så da må de gå i psykoterapi, endre operativsystem og si at du har tatt helt feil av hva som gir deg verdi, og du lever etter det, og det gjør at du får hjerteinfarkt eller ME. Nei, men jeg tenker bare, jeg tenker særlig på det med å ligge ned, som du sier. Ja, jeg skjønner ikke helt greit at man... Ja, men du sa det. Ja. Du må du slappe av og ta, liksom, legge deg ned. Jeg tenker på å sette deg på sofaen med en pils. Ja, men jeg tror akkurat det der med å legge seg ned, det folk tar det så bokstavlig. Ja, ok. Så folk blir jo sendt hjem fra legekontoret og skal slappe av. Det akkurat, nå vi inne på noe veldig viktig her. Ja. For jeg tror du legger noe helt annet i å slappe av. Jeg anbefaler noen mennesker å drikke mer nærmest, altså. Du er for riktig. Du må slenge deg på, du må ta noen øl, du må bare... Ja, det gjør jeg Det gjør jo faktisk det. Som om, banner litt til meg hvis du er redd for blasfemi og tenker at Jesus egentlig var en tullebukk, eller hvis du er veldig redd for å tenke noe feil om Jesus, eller hvis jeg var homo, eller altså, hvis du har... Tror du Jesus var homo? Nei, kan jo være... Ja, nei, det aner jeg ikke, men jeg tenker hvis noen vil jo... Vet ikke hva slags legning Jesus hadde, men han var gift i hvert fall. Nei, var ikke det. Men og vi hørte jo aldri om det, hva han hadde for noe... Liksom. Men jeg møter mange folk som er redde for å tenke noe stygt om Gud og Jesus. Ja. Og, tenke at, og de kan bli veldig redde for å si egen legning, for eksempel. Ja. Tenk om jeg... Ja, de er for tett for at de tror på tankene sine, på en måte. Ja, ja, og da pleier vi å lage sånne, eller foreslå sånne øvelser at du kan tenke at kanskje Jesus var homo, og kanskje han liksom holdt helsike borti med disiplene, i stedet for å liksom... Ja, vi øver på å tenke det motsatte, da. Så, men det, vi måtte, så det er differensialdiagnostisering her som eventuelt må inn, eller mener du at det er den psykologiske forklaringen som er den riktige fremfor den biologiske i forhold til ME? Nei, jeg tenker det at det som virkelig har ført oss helt ut i elendigheter her, det er at vi holder, det er blitt en sånn sterk kamp mellom disse to forståelsene. Og jeg skulle sånn ønske at vi kunne enes om at ting er sammensatt. Det er ikke fysisk eller psykisk, det er sammensatt. Og ha respekt for det. Og vi kunne lage programmet, behandlingsprogrammet, som vi kunne hjelpe disse menneskene i forhold til. Det er noen indikasjoner på at noen ting kan hjelpe. Og jeg tror hvis vi kunne vært opptatt av de forskjellige grupperne oppe i denne store utmattelsesekken, hvem er de? Jeg sier at de som virkelig vil ut av fengselsdøra, de som vil ut og ta sjansen på livet der ute med kravene og forventningene, de som og bare er så redde for den utmattelsen, for det at de har hørt og galt det kan gå. Ja. Og ligger bare der og sørger over at ikke de får delt på. Men den er litt den kategorien vil jeg gjerne... Den skjønner jeg. Jeg vil jobbe med de som har lyst til å bli frisk, sier jeg. Hva med denne kategorien som sier at denne beskjeden passer min angst, for da slipper jeg å møte min egen frykt. For jeg møter vel... mange mennesker som jeg har presset ganske hardt for å gjenvinne livet sitt, og de synes jeg er ganske slem i den, i den prosessen, så at hvis jeg skulle lytte til dem og så hørt på dem, så ville jeg kanskje på en måte godtatt forklaringer som egentlig bare sementerer problemet deres, og de kunne jatta med det, og så hadde de egentlig bare blitt sykere og sykere, mens jeg må da anta at jeg vet noe bedre og sier at vet du hva, for å få det bedre, så kommer du til å få det ganske mye verre, for du må møte en del spøkelser på denne veien her, som du kommer til å bli dritredd for. Hvis du da går tilbake i gamle mønstre, eller løper inn i fengsel igjen, så stagnerer livet ditt, på en måte. Men jeg tror vi snakker på to forskjellige, minst to forskjellige nivåer og språk her, kjenner jeg. Fordi at de som ikke virkelig ikke tør rent fysisk og reise seg opp. De tør ikke å bevege seg sånn. Hvis du hadde sett en ungdom som ligger der og ikke tør å ta av seg øreproppene, for da kan de høre at det er helt forferdelig. De tør ikke å reise seg opp og gå noen steg en gang, fordi at de er så redde. Det er som jeg holdt en hoggorm opp foran nesa di. Så redd er de. Ja. Så
misforstått, sånn har kroppen og det angstsystemet misforstått dette. Ja. At det har blitt livsfarlig å reise seg opp. Mm. Det har blitt livsfarlig med en lyd. Ja. Det blitt, og det har disse hjelpemidlene. Og ville du da si at hvis de nå finner i dette mennesket som ligger der og er så, så pasifisert som det? Og redd. Ja, og redd er det som jeg jobber med. Ja, okay. De er så redd. Men la oss bare ta gruppa som helhet, og du finner disse menneskene som, som ligger helt stille, uten lys og stimuli, og så skanner de hjernene, så ser at ja, her er det noe i neurotransmitterne som er helt åpenbart annerledes enn hos andre. Mm-hmm. Så har vi igjen ikke funnet noe som helst, vi har bare funnet ut at ved å ligge helt stille og ikke stimulere seg, så kan det være noe som skjer med hjernen din, eller hvis du er så redd for noe, så kan det skje noe med hjernen din, eller at du hadde noe i hjernen din i utgangspunktet som gjorde at du ble så vi, igjen så kommer vi tilbake til høna egge aktige men da kan vi si at den måten du tenker på om din egen sykdom kommer til å være utslagsgivende for hele prognosen og sykdomsforløpet ditt, uansett. Det er jo holdningen du har til din egen sykdom som er den største predikatoren for hvordan prognosen din er på tvers av ekstremt mange veldig somatiske sykdommer også. Ja. Sånn at det, så det er beskjeden hun gir i denne avisen at det ikke presti eller potensielt sett livsfarlig ikke presti potensielt sett livsfarlig, mener du? Ja. Jeg mener at jeg har sett folk gjøre dette og jeg har sett ungdom som gjør mest inntrykk på meg, jeg skjønner, for det kunne vært min ungdom og det må være forferdelig. Ja. Og se ungdom som får altså, livene sine utlagt. Ja. For tenk hvor viktig disse årene er. Men hvis du skal sette deg inn i hennes perspektiv nå, som kjemper litt for denne somatiske forklaringen, hvordan vil hun møtte dette argumentet nå? Hva vil hun sagt til oss når hun sitter og snakker om det på den måten? Jeg vet ikke. Jeg var spent når jeg hadde skrivet det der i avisen, mitt tilsvar eller min kronikk da. Var jeg veldig spent på om det skulle bli noen krig, for det blir ofte krig her. Ja. Kan det være at dette blir nesten litt livsfarlig sånn? Ja. De er så sinte i denne ME-foreningen. Ja, men de er så utmattet, så de får ikke... Å, nei, de er ikke det. De har gjort studier på at de er de mest aktive på nettet, for eksempel. Ok. Så de er ikke så utmattet. En del av dem. Noen er de som jeg snakker om som ligger der. De tør ikke å se på datamaskinen sine i gang. Nei. Ikke sant? Så, men noen av dem har veldig god kapasitet til å være sinte og protestere. Mens de som jeg snakker om, de jeg har lyst til å hjelpe. Og som jeg har treffet en 6-8 stykker. Det er de som har kjempestor angst, panikkangst, tvangslidelse, generalisert angst og utmattelse. Utmattelsen er en del av et kompleks. Det har blitt et symptom som de er veldig, veldig redd for. De, hvordan å hjelpe? Som psykolog så er jeg altså litt sånn, jeg er på en måte litt redd for medisinpsykiatri, eller hva man skal si. Altså at de perspektivene, og jeg synes det er noe som ADHD, ME, bipolar lidelse, alle de diagnosene som lukter mest biologi, eller som man hele tiden skal tilstrebe og forklare mest mulig biologisk, så har jo psykologen minst mulig innflytelse, for at det er ikke psykologisk på en måte, det er legen som skal justere nevrokjemi eller andre ting, og at den type forklaringsmodeller er, hvis jeg selv hadde vært syk, så hadde det jo vært veldig godt å vite at jeg ikke måtte endre livsstilen min og måten å tenke på, men snarere måtte bare ta en tablett, så det er noe lettere med det somatiske perspektivet, fordi det fritar oss fra en del psykologisk ansvar på en måte, og dermed så kan det være også en populær sekk å putte ting i, og det er incitamenter, både økonomiske men også sånn livspolitiske for vår egen skyld, å tenke på den måten, fordi men samtidig så kan det være den verste blindveien du går inn i. Absolutt. Og det utelukker jo ikke at det finnes helt klart somatiske markører som kan være medvirkende, men igjen, måten holdningen din til din egen somatikk vil også være ekstremt utslagsgivende på hvor du havner om 2 år. Ikke bare holdninger, men på en måte liksom angstnivået ditt i forhold til den helt konkrete. Din forståelse av din egen frykt og hvordan du skal håndtere den. Ja, rett og slett. Ja. Og det jeg kanskje er enda mer opptatt av, det er at folk vil unngå denne psykiatriske vinklinger, mest av alt på grunn av stigma da. Ja. Ikke sant, de sa det var bare psykisk. Ja. Eller liksom psykisk, du, jeg har ikke noe problemer med min syke. Nei. At stigma som hører meg til psykiske lidelser på en måte er mye av det som gjør at folk ikke vil ha det. Ja.
Og det synes jeg ganske vondt. Jeg jobber jo med mange, altså jeg jobber med angstpasienter. Mm. Og jeg jobber hardt med å prøve å avstigmatisere det å ha psykiske problemer. Mm. Det viktig, synes jeg, at ikke det skal være så skambelagt og forferdelig. Ja. Og da synes jeg på en måte det Jeg tror ikke på psykiske problemer. Nei, nei men altså så, ja, ok. Der vi forskjellige. Ja. Det vet jeg, ja. Men ser du at det et visst stigma rundt psykiske lidelser fortsatt? At det en del av pasienter som kommer til Solvang og synes at det flaut å ha en psykisk lidelse? Det vil jeg tro, absolutt. Ja, så når folk sier, skal jeg snakke om en psykisk problem? Så jeg, nei, eller i hvert fall ikke, hvis du ikke god på, snakk heller vanlig med fellesmenneskelig om det. Ja, altså, jeg har nøya for det, eller bruker vanlige... Ja, det bruker helt vanlige ord. Ja. Men de kommer nå her fordi at de har en... Ja, helt enig, jeg tror også. Men, og det stigma fordi at vi tror at det sykdom... Jeg vet ikke, men jeg tror det er stigma som gjør i stor grad at folk ikke vil ha det. Ja, ja. Og jeg tror at jeg sier det med ganske gode verktøy for å hjelpe en del av disse pasientene. Ja. Jeg treffer en del av dem, ja. Men jeg kommer i konkurranse med en annen forståelse. Ja. Så jeg får ikke, jeg blir diska litt i land. Ja. Jeg får ikke hjulpe dem. Nei. Fordi at noen av dem, når de hører, når vi snakker om dette, så hører de på en måte, de er ikke flinke nok til å kommunisere dette, og de er liksom med antennene ute, så hører de på en måte at jeg, de hører at jeg liksom ikke tror på dem. Ja, jeg skjønner. Og jeg tror på dem. Ja. Og jeg pleier å si det, jeg tror at du er akkurat så, du føler deg så utmattet som du føler deg. Ja. Jeg tror at det helt forferdelig å ha det sånn som du har det. Men det er hvorfor vi kan være uenige om. Jeg kan nesten si at min jobb er å ikke tro på folk. Altså, men jeg føler at min jobb i forhold til dette, det er å tro på folk, at de har det akkurat så feil som de har det. Men så er det det vi må være sammen interessert i, pleier jeg å si, hvis jeg skal hjelpe deg. Det er hvordan, uansett hvordan vi ser på årsaker her, kan vi legge til side årsaksforståelse, pleier jeg å si. Ja. Kan vi legge det bort? Nå er du her, nå ligger du her. Du har det helt elendig. Ja. Du ønsker å bli frisk. Du ønsker å komme ut. Ja. Skal du og meg se på, uavhengig av årsak, på hvordan vi kan snu dette? Ja. Ja. Og hvis pasienten da sier ja, det kan vi gjøre, så har vi en sak sammen. Ja. Og da begynner vi å jobbe mot det å normalisere livet. Ja, for mitt utgangspunkt vil jeg lov til at jeg ser min jobb som å se... For jeg jobber kanskje med folk med lav selvfølelse, litt å tro på seg selv og så videre. Det gjør jeg jo, men de har angst på toppen. Ja, så at jeg må på en måte, min jobb er å se et potensiale som de selv ikke tør å være i nærheten og tro på. Ja, ja. Og dermed så føler de seg misforstått av meg. Ja, ja. Fordi at du tror mer på det enn de gjør selv. Jeg føler jeg tror mer på det enn de gjør selv. Altså, det er veldig vanlig. Ja, og at jeg da blir sett på som arrogant. Og, du blir så lett, liksom. Ja, ja. Og det sier de ofte til meg, det er ikke så lett. Ja, det sier de til meg. Nei, jeg tror ikke det er lett i det hele tatt, men jeg har veldig lyst til at vi skal prøve. Ja. Jeg vil være coachen din, jeg vil løpe på siden av det. Jeg er dritdårlig på snowboard. Det er jo ingen som har noen problemer med å tro. Nei. Men hvis jeg skulle blitt god, hvis jeg skulle blitt dritgod, hva tror du da jeg hadde trengt? Du er kanskje en personlig trener. Yes. Da tror jeg kunne, dritgod kunne jeg kanskje ikke blitt. Men jeg kunne blitt ganske god. Mm. Du skal hoppe høyt og sånn, vet du? Ja da, det er ikke så dårlig, ser du til, for å hoppe høyt. Så, jeg føler at jeg blir så sprø, etter jeg er veldig, så jeg tror ikke det. Nei, men jeg tenker at jeg kan bli ganske god hvis jeg har noen som noen er ordentlig god noen til å vise meg. Ja. Og hvis jeg får riktig teknikktrening, så tror jeg at jeg kan bli ganske god. Og det er en god analog, den bruker vi mye når vi jobber med angstbehandling. For mange av de som kommer til oss med sosial fobi eller panikk eller hva det er for noe, så særlig sosial fobi, de har jo hørt sånn, ja, men du må bare være mer sosial, du må bare gå i selskap. Ja, men det har jo gjort, og det har ikke hjulpet. Men de har jo gjort dette med helt feil teknikk. Men tror du hvis vi, sånn folkeopplysningsaktig, jeg tror kanskje vi har litt for mye psykologi i samfunnet, at vi blir litt sånn psykologiserer og psykologer oss selv, men hvis vi hadde liksom hatt en sånn normal psykologisk folkeopplysningsaktig ting, at hvis vi for eksempel hadde forstått, hvis vi hadde klart oss å beskrive frykt på en bedre måte. Altså, Freud hadde flere forskjellige sånne fryktbegreper, han er realangst, det er den nøya du får når du møter en bjørn.
Og den lur, akkurat som den du I trafikken. Ja. Men så du også sånn samvittighetsangst, og du har sånne ja. Ulike typer ja. Angst. Så hvis vi kunne hatt et bredere perspektiv på hva frykt sånn at mennesker kunne... dette den frykten som jeg skal møte? For hvis jeg prøver å unngå den, så ødelegger jeg hele livet mitt. Eller så, på flukt fra, ja, på flukt fra seg selv. Eller dette denne typen frykt som, som lurer meg til å gå den veien, mens jeg fortsetter nå skal gå den veien. Hvis folk hadde klart også... identifisere og nyansere ja. Sin forståelse for frykt og kjenne og vite at frykt en del av livet ja. Det ledsager all forandring jeg gjør I mitt liv mm. og hvis jeg virkelig gjør store fremskritt I livet mitt så vil det være forbundet med en god del følelse av kanskje frykt for mange og utfordring, noen vil kjenne det på forskjellige måter men noen vil kjenne det som helt feil vei å gå ja. Mens det likevel riktig så vi blir lurt av vårt eget og vi blir lurt av media vi blir lurt av alle disse tingene og vi kan potensielt også bli lurt av fagfolk som sier at ting farlige når det ikke farlige virkelig. Ja. Virkelig så det tror jeg på akkurat det du sier der og nyansere ja. Så hvis vi hadde fått et, hvis noen hadde vært veldig gode pedagogisk og laget, gitt oss et sånt godt språk for fryktmekanismene våre og evnen til å forstå dem ja. Så kunne vi brukt frykt på en helt annen måte mer konstruktiv ja. Måte ja, jeg synes det programmet vi driver nå ja. For denne intensive behandlingen for ja. Forskjellige angstlidelser mm. der det en veldig stor del av det programmet mm. Akkurat et sånt språk ja. Vi snakker om vi bruker forskjellige metaforer ja. På frykt og, eller på ja. Angsten da mm. for det ikke frykt vi jobber med angst ja. Overdreven frykt hva sier du ja, overdreven frykt ja, men ja. Vi mm. for eksempel bruker et sånt språk som at angsten din eller angsttankene dine mm. de fungerer som en skabbet vildkatt som sier til deg liksom pass deg si tankene men katten sier sånn miau, jeg vil ha mat ikke sant, katten ja. Sier, så, ja. Står på trappa di og vil ha mat, vil katten som hun har glemt, ikke sant ja. Vi bruker analogen liksom, eller bildet, at det frykten frykttankene dine ja. Ja. Og hvis du gir den katten mat hvis du gir den melk ja. I skåler eller litt mat I, mm. I to dager mm. hvordan går det med den katten kommer han tilbake, eller går han videre til neste, jeg skjønner ja. Han kommer tilbake, ja og hvis du fortsetter å fôre han ja, for jeg tenker på en katt I Pinocchio ja, som driver lurer Pinocchio til å gjøre de feil tingene ja, det, ja. Så hvis du fôrer den katten altså hvis du gir angsten din mm. mat hvis du fôrer angsten din hvis mm. du fôrer katten din mm. så, kommer han til, katten, så kommer han tilbake og han kommer tilbake og han kommer tilbake mm. og hvis du fôrer han mye så blir han altså svær mm. og hvis han får mulighet så smetter han inn døra ja han legger seg I sofaen din, han spiser alt du gir han. Ja. Han kan bli feit og svær. Ja. Og de som kommer til oss, de har noen skikkelig feite, svære ja. Angst. Katter. Katter, de kommer ja. Den har tatt liksom, den bare har tatt hele stua. Mm. Men så... familielivet, ja. Så kan du jo, du kunne ha spørt meg, ja, hva det de fôrer denne katten sin med da? Ja. Hva slags oppmerksomhet det de gir denne katten? Ja. Jo, de gir katten unngåelse. Ja. De kan ikke gå der, og de kan ikke gå der, og de tør ikke gå der, og de kan mm. ikke reise seg opp, og de kan ikke... Nei. De fôrer katten med unngåelse, ja. Og så fôrer de den med sikkerhetsstrategier. Ja. Antibakt og håndvask ja. Og sjekking, og ja. Tror du det går bra, og... Mm. Ikke sant? Sånn at det ja. For jeg synes du stiller litt dårlig I dette her, for at du tilbyr noe som ikke så veldig attraktivt. Ja. Mens så, vil du ha solbriller og madrass eller vil du ha Gunvor Launes ja. Og så sånn, hvis du litt redd I utgangspunktet så blir du ikke noe mindre redd av å møte deg kanskje Nei, altså, for du har tålt deg en stund da så, men jeg skjønner at det riktig vei å gå, men ja. Man, det handler da I utgangspunktet veldig om å få, I hvert fall ja, være veldig tydelig på hvordan disse angstmekanismene ja. Fungerer, ja. Og hvordan det, den unngåelsen vil være. Men så ser det ut som at altså, tilbudet vårt blir jo mer og mer etterspørt. Mm. Så det ser ikke ut som at Gunvor-faktoren, en frykt, altså, sånn, hekser på solvang, ja. Skrømmer folk. For når vi treffer, når vi, jeg tror at som oftest når vi treffes, ja. Vi treffer pasienter som sliter med dette, mm. så går det ganske bra. Mm. De føler seg forstått. Mm.
Og de får et språk, og de får en forståelse, det det som går igjen. Ja, det det vi også tenker, ja, ja, ikke sant? Litt likt, de får, de får en, ja, en ny forståelse, ja, av dette, ja, som gjør at de tør å kaste seg på. Ja. Men når du som lege møter disse argumentene som hun har fra all forskningen som viser med virusinfeksjon eller, eller vaksine eller hva det skal være, alle disse mer eller mindre biologiske årsaksforklaringene som de prøver å fremsette og prøver å bevise med, som de foreløpig ikke har funnet og fullgått. Nei, det liksom ikke, det ikke helt i mål da med forklaringene. Nei. Nei. Og, og det jo synd da, for der ligger det rundt omkring noen en del pasienter venter på at den somatiske fysiologiske forskningen skal komme så langt at den finner medisinen eller noe. Ja, og selv for, om, ja ok, medisinen vil jeg til, det er sant, ja, ja, kunne, venter på det, ja, som gjør at de kan stå opp og gå ut. Ja. Jeg tenker liksom at uansett om de får medisin eller ikke, så vil system, fryktsystemet hos noen av disse være så trigger av den passiviteten, ja, den overvåkningen og trøtthet, at de vil i alle fall trenge noe. Men da kan man se for seg et scenario hvor altså noen har blitt syke på grunn av nocebo-effekt, ja, altså tror de er syke, ja, og blir syke, ja, mens man kunne kanskje da helbrede dem med placebo-effekt. Ved å gi dem en sin, vi fant medisin, her er den, ja, ja, vær så god. Og så hadde kanskje sett mange som hadde reist seg. Ja, da, men den forskningen får de jo ikke lov til å gjøre. Det er jo noen som har lyst til å gjøre den forskningen. De har gjort det på ADHD, resten, ja, ja, studier, hvor, hvor de har medisinert, ja, to klasser, ja, hvor det er mange prosent av ADHD, og så ga de det ene bare fake-tabletter, og de andre vanntabletter, og forandringen var like god i begge gruppene. For det, og da tenkte de at det var mer en holdning folk kan, nå er disse urolige elevene medisinert, så nå skal de bli bedre, og så holdningen til de gjorde at det rett og slett var psykosociale faktorer som endret, ja, dynamikken. Det er nok ME eller utmattelse faktisk enda lettere å forske på, ja, ja, enn ADHD, fordi, ja, at det er såpass uspesifikke symptomer. Ja, ja. Mens disse med utmattelse vil være, ja, lettere å få et sant, funksjonsnivå, altså, ja, det vil være lettere å se om de ble de bedre. Ja. Det er jo absolutt store størrelser av forskere som har hatt planer om å gjøre sånne studier. Ja, for det er kanskje ikke, det er etisk uforsvarlig. Altså, ja, hvis, men, la oss si, du har rett, la oss si at hvis, ja, de plutselig fikk en idé om at denne medisinen hjelper meg, jeg trenger ikke være redd mer, så kunne de reise seg opp. Mm. Og denne medisinen var bare juks. Mm. Og la oss si at du hadde en gruppe på 1000 stykker, og 500 av de hadde reist deg på den måten, ja, så hadde jo det vært, gevinsten var ganske stor. Ja. Og så de andre kan si, nei, dessverre, du, den medisinen funket ikke på deg, vi prøver, vi skal prøve å hjelpe deg videre. Det er ikke etisk forsvarlig, kanskje. Kanskje det virkelig ville vært det. Men ja, ME-foreninger, ja, vil aldri, de vil ikke ha den forskningen. Ja. Og de som driver med dette, mm, kan være at dette her, det vi snakker om her nå, hvis mange blir interessert i det vi snakker om nå, mm, så kan det faktisk være at det blir litt farlig for oss. Kan det være at jeg må flytte på en hemmelig adresse. Men jeg tror ikke du har lest og følt med så mye i denne debatten. Nei, jeg vet. Jeg ser ikke hvor farlig det er. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror ikke du vet hvor sinte folk er der ute. Nei. Og folk er ordentlig sinte, og gode forskningsprosjekter, de har blitt stoppet fordi at denne debatten her, mm, er så spissa. Mm. Og det er så mye sinne og krenkelse i dette med å liksom, de tror ikke på meg. De tror ikke at jeg liksom har det jeg har. Men når du da bare sier, svarer dem, altså, vi tror at, vi tror ikke det er noe stor, at vi skiller mellom psykosoma, er så, de er så, de følger hverandre, det er ikke noe stor forskjell her, så vi vil tenke at enhver lidelse vil ha et psykologisk komponent, og så kan man vise til forskning på kreft, for eksempel. Kreft høres ut som en veldig somatisk sykdom, og det er det selvfølgelig, det er ukontrollert cellevekst, men hvis du i tillegg til stråling og cellegift tilbyr gruppeterapi for eksempel, ja, mm, så er prognosene veldig mye bedre. Ja, hvis du snakker litt, med, litt bedre. Ja, ja, det er litt bedre, ja, og du har noen du kan snakke med, du kan ha noen å dele dette med, ja, du kan tenke mer positivt, ja, ikke sant? Alle disse faktorene, ja, vil påvirke sykdomsforløpet, mm, og det er ikke noe mer vi snakker om her, enn at holdningen din til sykdommen kan komme til å påvirke sykdomsforløpet, og hvis du låser deg inn i en biologisk forklaringsmodell, så er du fucked. Ja, du går i hvert fall glipp av noen andre behandlingsmuligheter. Og mange går glipp av det, og frarøver de den muligheten, ja, er jo et slags medisinsk overgrep. Jeg tenker det. Ja. Jeg tenker det. Derfor måtte jeg skrive. Men på en veldig hyggelig måte, da.
Så så var vanskelig å angripe egentlig. Jeg brukte litt tid på det. Jeg tenkte jeg ville ikke spise de frontene. Ja. Og den siste artikeln var hun lighting process terapeuten. Det hun, ja. Det hun du kjenner eller? Ja, nå har vi kjent med henne, for at jeg skrev denne kronikken her, så ble jeg på en måte sånn invitert inn i et forum. Ja. Det en del helsefolk som, som veldig opprørt for dette. Så det vi akkurat har sagt, det vil være krenkende for noen? Ja, voldsomt. Men og det på grunn av stigma rundt psykisk helse, for alle har jo en holdning som vi ikke kan stole helt på. Vi har jo rare... Alt du tenker feil, pleier jeg å snakke under en overskrift, og alt du føler feil. Altså, i hvert fall tenk på at det kan være at alt du føler filtrert via masse nevroser og masse forhold som overhovedet ikke stemmer overens med virkeligheten, men du har begynt å tenke på den måten og lever som om det sant. Så vær litt interessert i måten du tenker og føler og handler på. Aldri vær så bombastisk. Tenk alltid at det finnes 10 løsninger på hvert problem, uansett hvor enkelt, hvor stort du har på at det kun en løsning på dette problemet. Så det liksom det da vil du være fundamentalist hvis du tror noe annet, og, så, og det, fundamentalisme ikke en god holdning. Nei, det ikke det. Nei. Så vi har å gjøre med fundamentalister i så fall, det derfor du redd for å bli bomba. Det kan være du tenker at jeg bare tuller nå. Men jeg tror litt det. Nei, jeg gjør ikke det sånn. Jeg gjør ikke det. For det så spissa dette. Det så vanskelig. Ja. Virkelig. Fordi at noen av de tingene jeg nå har til og med har sagt om vår egen offentlige politikk. Ja. Vår egen under Sørlandet sykehus som deler ut disse øreproppene. Er jo liksom, kan det være kan man si, jeg kommer kanskje til å miste jobben. Nei. Det tross alt, jeg kritiserer mitt eget system. Ja. Jeg gjør det. Jeg sier egentlig nok så rett ut at dette ikke evidensbasert. Dere gjør folk sykere her ute. Med disse øreproppene og alt dette greiene. Det som jeg enda mer bekymret for, det det at på denne ME-politikken, når de stiller disse diagnosene, så gjør de det av og til uten at de har fått pasienten ordentlig utredet, psykiatrisk. Sånn at noen av de pasientene som jeg har behandlet for angst for 5 år siden, de kan havne der med utmattelse. Og så det ingen som på en måte interesserer eller klarer å få fram det. At her jo en svær panikklidelse som dette mennesket har vært behandlet for noen år siden. Som den gangen så, liksom så, ja, så kommer dette spøkelse, angstspøkelse, i en ny form. Den gangen var det hjertebank jeg var redd for. Ja. Nå var det trøtthet jeg var blitt redd for. Nå var det det. Ja. Og så får de ofte kroppssmerte i tillegg. Ja. Det hører ofte med. Ja. Og så blir ikke den angstlidelsen som de hadde vært behandlet for, det blir ikke ordentlig utredet. Det var det disse bergenserne fant ut, at de var faktisk ikke ordentlig utredet. Så det jeg er aller mest bekymret for, og som jeg faktisk har engasjert meg internt i sykehuset her for, det at den ME-politikken burde være tverrfaglig. Ja. Der bør det være psykiatrisk kompetanse, som er medvirkende på stedet der til å være med og utrede og på en måte sortere disse utmattere sånn at de ikke bare går opp i det store sluket, men at de blir sortert på en annen måte sånn at det kan altså bli mer spesifikke tiltak. For hvis en med utmattelse for den skyld er jo med kriteriene etter Kanada kriteriene er oppfylt, som det heter. Dette vet ikke du så mye om, men... Jeg har lest Kanada-kriteriene. Ja, som ligner fantastisk på generalisert angst, for eksempel, eller somatiseringslidelse, så det er jo omtrent identisk. Så kunne det være at vi kunne, hvis noen av de som har generalisert angst eller tvangslidelse, i tillegg til denne utmattelsen, hvis de får disse beskjedene om å ikke belaste seg mer enn 70% og overvåke sitt eget energinivå og ørepropp og sånn. De er det i alle fall jeg har sett som blir veldig dårlige. Som blir veldig redde. Og det kan passe egentlig ganske godt med at det er en gruppe kanskje også som blir veldig fort frisk. Hvis de får denne for eksempel lightning process. Eller som havner, jeg har vært så heldig at jeg har hatt 2-3 stykker som har fått til et samarbeid med her. Som vi har fått til en slags rask snuoperasjon. Der de har virkelig kommet ut av det ganske fort, og da må vi drive eksponering for fysisk aktivitet. For jeg tror jeg veldig ofte når jeg er ute og kritiserer mitt eget system, og jeg kritiserer veldig ofte den ideen vi har om at samtaleterapi kan kurere
psykiske lidelser. Ja. Og jeg tror at vi har et operativsystem som vi kan på en måte justere litt på, som gjør at vi lever annerledes. Men jeg tror det bare noen prosent av et problem. Som regel så det, så kanskje du aldri trener, kanskje du spiser bare pizza. Mm. Det er 100 andre faktorer som også vil komme til å påvirke Absolutt. Din generelle helsetilstand. Absolutt. Så det å tro at vi skal klare å utrede noen på et kontor alene med psykoterapi, det tror jeg gjelder en liten prosentandel av de menneskene vi møter, som tenker, åja, de har tenkt, ja, ok. Og så at de gradvis med tålefølelser, forståfølelser, har psykologiske intervensjoner, kan komme et stykke på veien, men veldig mange av de ville kommet raskere og kanskje bedre gjenge med trening, med å lære seg mindfulness, med å forstå mer av hvordan psyken fungerer, med medisiner, med bedre sosiale relasjoner, i et bedre parforhold, med bedre kursus på barna. 100 millioner faktorer som ville spille inn. Det helt sant. Det vi gjør da i disse fire dagene, vi kan jo ikke det. Nei. Det vi gjør, vi går helt spesifikt på det de er redd for. Ja, det ikke sant? For dere har veldig, men våre er vel mer sånn grunnleggende unnvikende på en måte. Jeg vet ikke. Vi er ikke så spesifikt hva de er redd for i hvert fall. De er mer sånn redd for folk, kanskje. Eller redd for å drite seg ut. Eller, ja, ja, det har vi jo. Ja. Sånn at denne uka her, to av de dagene som, det er 8 timer da. Det var, jeg har ikke sittet mye på det kontoret. Nei. Jeg har vært ute og kjørt i bil med folk som er redde, de skal blir så svimmel når de kjører bil og får hjertebank så de kjører ut for. Ja. Har vært, jeg var ikke med på det, det var en av de andre, de var ute og badet, ja. I kaldt vann. Ja. Fordi at en trodde at liksom var så redd for hjertet at liksom, kanskje det stopper. Mm. Ok, men da skal vi se hvordan det går ut med seg. Ja. Jeg var faktisk oppe i fly, fordi at hun var, tørte ikke det. Var så redd for at hun skulle få et panikkanfall. Jeg var ute på Kjevig og kjøpte seg et sånn, vi visste ikke det gikk an en gang, men du kunne ikke øve deg en halvannen time der for en tusenlopp. Jeg tenker forskjell på, men vi sitter ikke på kontoret. Nei, vi er nei, ute og leter, vi er på Sandensenter, med folk som er redde for folk. Ja, men sånn så psykologisk sett vil du ikke også tenke at det å være redd for en edderkopp er noe litt enkelt på en måte, i forhold til å være redd for sinne. For sinne er noe som du har. En følelse du har i deg som du kontrollerer på en helt annen måte, for edderkopper kan du unngå til en viss grad selv om de er rundt hele tiden, men ditt eget indre liv er litt vanskelig å løpe ifra, så ja. Da må du vel mer inn i den affektsbevissthetsideen om at du må nærme deg sinnet ditt på en måte. Akkurat, denne, og det må vi jo noen er jo veldig de som jeg jobber med mest er nok de er veldig, altså mange av de er redde for skyldfølelsen. Mm. De er redd for dårlig samvittighet, for der har de mye. Mm. Og mange av de har mange vonde minner der. Ja. De har kanskje hatt sånne mødre eller fedre som har gitt dem mye dårlig samvittighet. Mm. Så det jobber vi mye med. Noen er jo veldig redd for tristhet. Mm. Sånn at det har vi jo gjort med noe, altså, her i denne uka. Vært på en kirkegård som man ikke hadde tørt å gå på for så lenge. For den tristheten var jo litt så skummelt. Mm. Sånn at vi trener både på situasjoner, vi trener veldig på følelser, flau. For det driver eksponeringsterapi. Ja, så flau, vi trener sånn direkte med, så mange av de som er flau og redd, de kan ikke jobbe med, de kan jo ikke ha blikkontakt med folk. Ja. Så denne uka har jeg jobbet veldig tett med en jente som ikke har tørt å se på andre. Mm. Hva tror du de gjør? Stirre på. Stirre vanlig seng. Ja, det er ubehagelig. Så for en gang du nevner det, så blir det sånn, hvor skal jeg se nå? Ja, ikke sant? Ja. Og ikke bare hverandre, men så går vi rundt, og så begynte vi å gå ut og stirre på alle gangene her, stirre på sekretæren. Så gikk vi ut på Sandsenter, og så var det stirre på ekspeditriser, og virkelig gjør det motsatte. Men så da ville du hatt disse folka med solbriller ut på et maraton du da, nærmest? Nei da, jeg ville ikke det. Nei. Jeg ville ikke det. Jeg ville ha, for det er jo det de tror. Ja. Ikke sant at nå blir det bonanza her med liksom Birken. Ja. Nei da. Men bryte ned med kroppens. Mm. For eksempel det jeg har kallet for å, altså det er lov å hvile seg når man går i terapi hos Gulver. Mm. Det er lov å hvile seg. Mm. Jeg bestemmer ikke hva folk skal gjøre, men vet du noe, Sandra? Jeg anbefaler noe som jeg kaller for strategisk hviling. Det har du aldri hørt før. Men tror du kanskje det er det jeg driver med? Ja. Eller at jeg vet hvordan jeg henter meg inn, og så gjør jeg det når jeg... Ja, jeg vet ikke, men det er legg i det da. Ja. For disse som er redde for utmattelse. Ja. Det er det at jeg anbefaler de å ikke hvile seg
legge seg ned. Og nå snakker vi om å legge seg ned. Ja. Ikke hvile seg når kroppen sier at du skal. Ja. Men hvil deg, legg deg ned på et annet tidspunkt. Ja. Og det er jo bakventland for de fleste. Ja, men herregud, skal jeg legge meg nå? Jeg føler jo ikke det. Mm. Men det handler rett om å bryte denne feedback, dette feedbacksystemet. Fordi de sier hele tiden at de våkner om morgenen og føler at de har det sånn som jeg har det når jeg har løpt. Nå er det oljestafetten til helgen, ja. Så skal jeg løpe 3 kilometer, jeg løper en gang i året, det er på den, og da løper jeg til jeg spyr. Ja. Så de har det sånn når de våkner om morgenen. Ja. Ja da. Men det kan du kanskje forestille at du har, hvis du har masse frykt i deg, og hodet jobber på fullgir hele natta. Så, før du omtrent har våknet og fått denne beskjeden at du må passe på energinivået ditt, så er du i gang. Ja. Og så blir du liggende ambivalent i senga og lurer på, du vet at det er noe hyggelig i det. Men hvor mange prosent tror du holder en åpning for at de som holder på denne somatiske forklaringsmodellen kan være inne på noe? Altså at det kan være noe virus... Ja, altså det kan det godt være. Ja. Det kan godt være det. Det kan godt være begge deler for den saks skyld. Ja. Jeg holder helt åpen for at det kan være det. Ja, men du vil fortsatt mene at det også pasifisere de vil være... Det er veldig få tilstander hvor man tenker at man skal holde ting i ro, uansett om du har brekt bein eller hva, så skal du ofte prøve å være i bevegelse. Det er veldig få råd som sier, sitt helt stille. Ja da, men jeg tenker enda mer sånn at der er en stor flokk med mennesker, det er en stor gjeng med folk som har et symptom, utmattelse. Ja. Og så får alle disse menneskene med utmattelsessymptomer samme behandling eller beskjed. Ja, det mener jeg gjelder i sykehuset. Ja, men hør nå her. Så får de alle samme beskjed. Du må være forsiktig, du må passe på energinivået ditt, du må ikke presse deg. Behandlingen er egentlig å ta det med ro og være forsiktig. Ja. Hvis vi tar analogen vondt i magen da. Eller deprimert. Ja, men kan vi ikke ta vondt i magen? Ja. For det blir veldig sånn. Ja. Hva kan det være? Vondt i magesmerte, det er et heterogent symptom. Glutenallergi. Det kan være, for vi er enige om at det kan være veldig mye. Ja. Men det skulle tatt seg ut at helsevesenet hadde gitt alle glutenfri diett. Ja. Hvordan hadde det gått hvis du hadde liksom magesår, eller gallestein, eller magekreft? Nei, ja, glutenfri kost. Ja, ja, ja. Kan du se analogen? Ja. Eller alle sammen fikk blindtarmsoperasjon. Ja. De hadde, altså sånn. Men det er der somatikken vil, ikke sant? Det er derfor hele psykisk helsevern, heter jo ikke psykiatri, for det heter psykisk helsevern, også at vi skal en type, en diagnose, skal ha en type behandling. For eksempel hvis du skårer på MADRS så høyt, eller du utifra et mini-intervju for diagnostisert depresjon, så mener jeg det kan være 1000 årsaker til at dette mennesket er deprimert, mens 1000 andre årsaker til at dette mennesket er deprimert. Og dermed så må de to, det er ikke sikkert de skal ha samme behandling eller samme innfallsvinkel overhodet. Det kan være litt forskjellig. Så vi har det å tro at psykolog, eller disse tilstandene vi jobber med har på en måte er på noen måte homogene, er bare helt helt feil. Ja da, du kan si at når det måten vi jobber på da, etter kognitive prinsippet, vi er mindre opptatt av årsaker. Ja. Vi interesserer oss for folks historie. Ja. Vi har respekt for bagasjen folk har fra sine forskjellige hjem. Og, ja. Og det er ikke et spøk. Nei. Det folk kommer med. Og så er det også noe helt greie oppvekstet. Mm. De kommer nå til oss med sin bagasje. Ja. Vi anerkjenner det, vi er interessert i det, men vi bruker ikke veldig mye tid på det. Nei. Enten de er deprimert, eller om de er veldig redd, så er vi veldig mer opptatt av hvordan skal vi komme oss ut av dette? Hvordan kan du få det bedre? Mm. Hvordan kan du få det bedre? Hva er det som pleide å, hvis du er deprimert, hva var det du pleide en gang i tiden å gjøre for noe som du likte? Mm. Hva var det du likte å gjøre? Jeg sang i kor. Ja. Men det kan jeg jo ikke lenger. Ja, kan du ikke det? Ja, men jeg synes jo bare det er fælt. Og. Ja, det tror jeg. Mm. Når jeg er deprimert, så synes jeg ikke lenger at noen ting er gøy. Mm. Men kunne det være at du alligevel kunne gå der? Mm. Kunne det være at du kunne prøve å bare gå på koret? Mm. Og se om hvordan det gikk? Mm. For når jeg er deprimert, så føler jeg jo på en måte at ikke noen ting er gøy. Og, ja. De kommer bare til å se at jeg ser helt trist ut. Og... Hvis du tar det opp på ME, så vil jeg si, ja, du kan godt få meg til å gå på butikken. Ja.
Men da må jeg, da ligger jeg utslått I 14 dager. Ja. Med feber, ja da. Sier du vel da. Og det det som så, det som jeg synes det så lumpent med disse pasientene som får 3 timer I året. Ja. Det det at hvis du skal klare å gå på butikken, ja. Og ikke få denne krasjen dagen etterpå, ja. Så må du ha noen der som kan støtte deg til å forstå at ja, du kommer til å føle deg helt elendig I morgen. Ja. Du kommer til å føle deg helt dritt, for du forventer at du skal føle deg. Du redd, og du monitorerer. Ja. Du kommer til å føle akkurat det du synes. Ja. Og det vel da veldig viktig at denne terapeuten også, for det, det har jeg tenkt på når dere holder på med dette, du må jo ha en bevissthet om hva du gjør. Absolutt. For at det, det, noen sier at det, jeg har angst, jeg har hatt hele livet. Hvis du møter din egen angst med å bite tennene sammen, bare håper at det går over, så blir det vel egentlig bare verre. Ja, men hvis du møter din egen angst, men forstår at nå skal jeg lære meg selv å kjenne, dette her reagerer jeg på, men hvorfor reagerer jeg? Møte meg det, for, I passe doser, og så forstå seg selv på en, på, en, på en bedre måte, og forstå følelsene sine som dukker opp I møte med dette, ja, og ha den interessen for det. Vi bare rett og slett veldig opptatt av at, at du lærer deg å håndtere dette på en ny måte. Ja. Det ikke følelsene dine det noe feil med, men det din måte å håndtere dem på. Ja, det jo følelsene mine det noe feil med hvis jeg redd for hund, for eksempel. Ja da, ja. Men du har jo på en måte, I og med at du har holdt på å løpe som en gal bort fra hund. Ja, så det algoritmen hund farlig som ja, jeg må endre. Ja, du har jo på en måte levd som det var sant, at alle hund livsfarlige. Ja, ja. Så vi jo opptatt av at du må slutte å oppføre deg sånn, for det ikke sant. Mm. Du har misforstått. Mm. Det bare en og annen sin sjefer som glefse. Mm. De aller fleste hundene ikke farlige. Nei. Og de farlige hundene som regel I bånd. Men selvfølgelig, det, du vet jo allerede det. Men ja. Du må ta sjansen ja. På den sannheten at de fleste hundene biter ikke. Mm. Den må du ta sjansen på. Mm. Og så, men så kan du si, ja, men det får ikke jeg til alene. Nei, du gjør ikke det. Nei. Hvis du har en hundefobi, så får du ikke det til alene. Og derfor så har vi, du sikkert sett at vi har hatt 3-4 hundene bort I ganger her. Ja. Og da det hundefobiterapi vi har. Mm. Og da det liksom sånn at... Det, den som har flyktet lenge fra løpt som om hundene livsfarlige har jo trimmet dette systemet sitt til å tro det at hundene livsfarlige da kan jo et skinn et saueskinn for dette generaliserer seg jo være nok til at pasientene får panikk altså sånn, får alle angstsymptomene ja. Jeg har et saueskinn jeg pleier å ha med meg på de dagene som jeg tar hjemme I stolen og det nok til at det nok for noen til å liksom, det tape og holde et saueskinn Ja. Jeg skjønner, jeg skjønner denne behandlingen, men når jeg så det på TV den gangen, var det syk forandring, var det det? Eller? Ja, det var en serie som heter det. Så en som blant annet var redd for at det klirret glass, eller et eller annet som skulle knuse noe glass, og så kjøpte de helt glass. Nei, altså, akkurat den, jeg så akkurat den med glass. Ja, jeg synes det der virket som, altså, hun dama der har sagt at hun redd for det, og nå kan han ikke gå tilbake så hun må bare være med rett for det blir for teit å se at dette her blir for dumt ja da, og så kan du si at det ikke alle eksempler som like gode da jeg skal ikke si det ene eller det andre men det jo alltid en fare når en dag I sånne programmer ikke sant, at noe at folk spiller mer I det og blir det der det kan godt være at noen ganger så blir det ikke så bra men I alle fall så er det sånn vi jobber da at vi prøver å lære folk en ny måte å forholde seg på og det vil gjøre at tankene og følelsene dine forandrer seg etter hvert og sånn at når, i stedet for å tenke og føle at hun livsfarlig at du, hele kroppen din hele alarmsystemet settes på når du ser en hund ja. Det når du da jobber mot dette når du, i stedet for å flykte så, så jobber du mot det ja. Jordan Petersen hevder faktisk at det to forskjellige deler av nervesystemet som brukes da ja. Altså det, I unnvikelse så brukes en del av nervesystemet som ganske skadelig for deg altså, mens I det du møter din egen frykt så bruker du en annen del av nervesystemet som de tettere på mestringssenterne ja, det høres helt fornuftig ut det høres fornuftig, det ikke sikkert sant men det i hvert fall, det høres ut som at og dermed så de som møter frykten sin ansikt til ansikt, de lever jo med mye mindre frykt på en eller annen måte, og de har mye mer mestring, ja. så alt vil så den, det å lære folk det. Men vi skal avslutte dette da, for det tida du må du for seg nå til det, jeg husker ikke hva du skulle ja, men det gjorde jeg forrige fredag som jeg kunne ha litt bedre tid ja, ok. Så hvis du møter hun, du har kanskje møtt henne jeg har det, ja. Det ble ikke noe bra nei, så, for hun vil kanskje anklage deg som det samme som vi anklager henne for altså hun, huns, vi mener hun potensielt sett sykeliggjør mennesker og på en måte induserer en form for noceboeffekt hos folk som kan være virkelig skadelig
mens hun vil si at din holdning stigmatiserer får folk til å føle seg enda dårligere for at du mener at det egentlig ikke reelt på en måte. Nei, det har jeg ikke Nei, du har ikke sagt nei. Det, men hun vil oppleve det, vil hun oppleve det? Ja, eller? Hun vil det. Ja, hun vil oppleve det. Det er det som så viktig, Sandra. Ja. Jeg har ikke sagt det, og jeg mener det ikke. Nei. Det så reelt som bare det. Ja, og det jeg helt enig. Ja. Hun har det. Ja. Min kollega her, hun har det akkurat så pyton som hun sier at hun har det. Ja. Jeg tviler ikke på det. Nei. Jeg tviler ikke på det. Jeg misunner jo ikke det der. Jeg synes synd på. Men du mener at hun leter etter årsaksforklaringer på et sted som hun sikkert kanskje kan finne noen, men hun vil bare finne et bitteliten prosentdel av de årsaksforklaringer som kanskje gir oss det hele bildet av dette fenomenet. Ja. Som som har både en kulturell, en personlig, en nevrologisk, en somatisk, en sosial, altså det utrolig mange faktorer. Sannsynligvis at dette en sekkebetegnelse på noe som symptomet likt, du sliten, mens årsaksforklaringen veldig forskjellige. Ja. Og vi nødt til å bli, akkurat som den magesykdommen, vi nødt til å vite at det mange måter rundt i magen på. Ja. Ja, og mange forskjellige veier ut da. Ja, og det må hun da kunne være enig i. Ja, jeg håper det. For ja. jeg tror at folk som har dette, de har det akkurat så ille som de har det. Ja, ja, ja. Ja. Det vil ikke jeg lure på. Altså, og, når jeg nervøs for noe og er kvalm, så det jo fordi at jeg nesten holder på å kaste opp. Det er ikke noe jeg innbiller meg. Det jo sånn. Ja, det sånn. Så at kropp og syke henger sammen veldig tydelig for oss før vi skal gjøre noe. Det har fått litt vondt for det. Mm. Men det noe med liksom veien ut av det. Ja. Det som provoserer meg her, det at en autoritetsperson, en helse, et menneske med en medisinsk autoritet, gjør dette. Og hun sier det samme. Hun blir produsert av deg, for du har en medisinsk autoritet, og du står tvil ved... Ja, vi har ikke diskutert akkurat det, men, for jeg har bare snakket med henne en gang. Ja. Hva det dere uklart på da? Jeg var på... Det ble etablert en ME-forening her. Ja. En lokalforening. Mm. I januar, for 2 år siden nå. I januar... det blir vel januar 17. Eller 16 var det kanskje, det blir 3 år siden den lokale ME-foreningen ved Lager. Det går fort, ofte etter 2 år mer enn man tror. Og det følte jeg med på, fordi at jeg interessert i dette. Ja. Så da gikk jeg der, på denne brukerstyrte poliklinikken, som er en del av vårt system da, du skulle ha vært der. Ja. For jeg var interessert i det. Mm. Lederen for den medisinske lederen for dette var der også. Ja. Og hun var foreleser der. Ja. Og det var flere, så en som hadde skrivet en bok om dette og sånn. Jeg var interessert i dette. Og da var det mange folk, det var 70-80 stykker her. Og da sa hun noe av det samme til den forsamlingen der. Ja. Og det jeg tenker på som sårbare personer som får en beskjed, eller får noen påstander, noen sånn, som jeg tenker at for meg var det umulig å høre på det, uten å protestere. Ja. Det er ikke så veldig ofte at jeg på en måte opplever at jeg blir skikkelig sånn, liksom virkelig på en stopper. Altså han, lederen der, som var leder for ME Norge, han virkelig bare tog frem med mikrofonen. Oh, ja. Når han skjønte at jeg var på en måte inne fra psykiatrien. Ja. For det skjente igjennom da. Ja. Og det var jo en spesiell opplevelse. Ja. Det må jeg si. Ja. Det er sterke krefter. Sterke krefter. Jeg hadde planlagt at jeg skulle sitte der og bli still og bare høre. Ja, men du har ikke så god impulskontroll. Så var det sånn, nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke så god impulskontroll. Men det kanskje riktig, etisk riktig å si fra. Det forskjell på å ha dårlig impulskontroll og være moralsk ansvarlig. Jeg kjente akkurat det jeg sa når vi innleder her, at jeg kjente at jeg ble opprørt, kjente at jeg ble irritert, jeg kjente at jeg ble frustrert, jeg kjente den der... Og tenker at det kan være skadelig for folk. Ja, da overstyrer seg helt og holdent. Ja, det er ikke sikkert det. Det kan jo være en modighet. Ja, jeg tror det. Men det kunne komme noe særlig godt ut av det, det tror jeg ikke. Men da gjorde jeg det da. Ja, det kom til en god kronikk da, i hvert fall. Ut av det, og et engasjement fra din side som... Takk for at du ga deg være med. Ja, det var det. Jeg har tipset de der...
den här brukarstyrte politiken om att de kan få med ett medlem av en organisation som heter Recovery Norge. Har du hört om den? Ja, ja. Det är de som har blivit friska med, de har organiserat sig. Heter de Recovery Norge? De heter Recovery Norge. Okay, de har för jag tror att Recovery är ett begrepp i tiden va? Ja, det är säkert det. Men ja. Recovery Norge det är för de som har blivit friska med. Ja. De har funnit det nödvändigt att organisera sig och stå ja. Samman. Ja. För de känner sig hetsade ja. Och uglesett. Och angreppen för att de är blivit friska. Ja. Så du, det att stå fram och vara frisk och ämne, det är en stor belastning. Ja. Och det är liksom en sorts kränkelse för de som inte är blivit frisk. Så du tänker att de aldrig kommer bli friska? Ja, du ska nästan tänka det. Ja. Mm. Ja, så det var bara ja. Sista inspelet. Ja, så bra. Ja, det är flott. Det, du gav det. Ja. Ja, det gav det. Tack för stunden. Ja, lik måde. Så, jeg, det må du se. Jeg går om litt år til, tenker jeg. Ja. Da tar jeg med meg avisen også. Ja, gjør det. For at, nå fikk jeg lest hva jeg har lest på grunn av den andre. Yes. Ja. Hva har du da? Nå får jeg en bok.